head it was empty. But I know that I want to be where you are. I was denied. Now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do.
seems to follow, like a shadow dark and cold to the touch. You do, and it hurts. As I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed. As I bleed for you, cry for you. Why do we quit when it gets rough? Why do we?
lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail? Halla, velkommen til IT-avisen The Division 2 livestream her på denne fantastiske onsdag kveld, yes, med meg, Daniel Lange. Vi skal spille The Division 2, jeg håper dere klare. Mens jeg tar og setter opp allting her 110%. Skal vi se her. Jeg startet opp spillet i går kveld for å sjekke at allting kjørte smooth. Og overraskende nok, så 1-2, mikrofon, ok, det mikrofon tilbake. Overraskende nok så fungerer det ganske bra. Klager ikke, virker som Ubisoft er på god vei til å gjøre det til en veldig behagelig spillopplevelse, for så vidt. Nå er det veldig lite her som funker, så det fantastisk. Det kommer jo, spillet kommer jo snart ut, for så vidt. Skal vi se. 15. mars. Ja, om to dager på fredag så blir spillet lansert. Jeg håper alle her har en fin dag. Ingenting hos meg funker akkurat nå, det jo kjempebra, jeg var klar. Hvorfor? Ok, jeg har noen tekniske problemer akkurat nå, jeg beklager. Det går jo ikke det hele tatt. Anyway! Til dere som her nå, ser dere frem til Division 2? Er det en ting som folk føler at det vil man skaffe? Jeg var jo veldig stor fan av Division 1. Og jeg spilte en del, ikke så alt for mye. Men jeg spilte en del, og jeg likte det jeg spilte. Veldig mange hadde jo sine meninger om Division for så vidt 1. Men jeg likte det jeg spilte, ikke at jeg spilte en del, ikke så alt for mye, men en del for så vidt. Jeg skal bare sjekke om jeg får allting til å funke her. Fordi jeg har noen tekniske problemer. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har tekniske problemer, men jeg har tekniske problemer. Hvorfor i alle dager? Det går jo ikke. Hvorfor går det ikke? Funker det? Nei. Ok. Ja, det et par ting som jeg ikke får til å funke. Vi får bare drite i det og prøve å kjøre i gang. Jeg skjønner ikke hva som skjer akkurat nå.
Jeg skjønner ikke hva som skjer akkurat nå. Men det får være, det får være. Vi kjører I gang med Division 2. Vi går inn I spillet akkurat nå. Så blir dere klare. Jeg startet å spille opp I sted for å sjekke hvordan det kjørte. Det kjørte ganske bra. Jeg har en 980 Ti PC, jeg skulle gjerne hatt noe bedre, men man tar seg takket med det man har, og jeg forventet ikke å ha sånn super god ytelse når jeg bare startet opp og sjekket det ut. Men overraskende nok, så fungerer det ganske så greit. Det jo ikke utgitt enda, det jo fortsatt ganske sånn tidlig, I guess, I startfasen av ting. Men... Det kjører bra, det kjører bra. Spillet også optimalisert for AMD, som ganske interessant. Sånn. Da begynner man å komme I mål. Da begynner man å komme I mål. Boom! All right. Så dette jo den karakteren som jeg for så vidt lagde meg. Vi lager en ny karakter. Vi skal begynne fra scratch. For så vidt. Skal bare sjekke at ting fungerer som det skal her med video options. Jeg kjører fullscreen. Det Gucci. Ja. Jeg prøvde også å utforske DirectX 12-renderen, men jeg fikk ikke den helt til å funke. Jeg litt usikker på hvorfor, eller hva som må gjøres, eller hva slags type påvirkning den har for meg. Men hos meg så gjorde ikke DirectX 12 så vanvittig mye, så jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva den skal gjøre for folk, eller... Sånn sett, kanskje den fungerer på nyere maskinvare enn det jeg har. Christian, hva skjer da? Men dette de settingsa som jeg kommer til å spille deg på. Bare så jeg klar over det. Det vanvittig, vanvittig god sånn option-meny, for så vidt. Det det. Vi kjører på med extra streaming distance. Burde funke. Ok, vi sletter agenten, og så begynner vi på en ny agent. Begynner fra scratch for dere. Skal prøve å lage noe som ser litt bra ut. Så får chatten bestemme om jeg skal være dame eller mann. New agent. Connecting. Det ikke så vanvittig mye, hva skal jeg si, det ikke så vanvittig lange innlastingstider, I hvert fall ikke hvis du installerer det her på neste sted. Men jo, hva skal man være, dame eller mann? Det noen forslag? Hvis ikke så kommer jeg bare til å velge en kar. Grill, skal vi velge dame? Hei, Trine! Skal vi velge dame? Da kan vi velge dame. Kristian sa dame, så da velger vi dame. Så kommer man til... Man har vanvittig mange forskjellige underkategorier man kan velge. Du kan velge parents, du kan velge base. Vet du, først må vi bare fjerne alt av... markings og... sånn greier som man ser... Det ikke så viktig. Vi kan fjerne hatten her. Brillene fjerner vi. Så vi ser hvordan dama ser ut. Der, så kan vi begynne å utforske viktig hvilken type fjes hun skal ha. Det en god del ansikt, det det. Kanskje den? Man kan altså snu
og karakteren for å få karakteren til å være på den siden. Det egentlig veldig nice sånn sett. Og hvordan man lager ting. Det håret litt i veien her, men jeg tror... Vi skal ikke se bak da. Kom an. Se ut der rundt. Last time, ta så sjekke deg ut skikkelig her. Kanskje en litt sånn? Noe sånt? Skin tone. Skal jeg velge øyefarge? Hårfrisyre. Det er veldig mange frisyrer. Litt sånn som i Far Cry New Dawn, så er det veldig mye man kan customise. Som for så vidt gjør at opplevelsen blir ganske nice. Vi sier det sånn, vi. Så kan man begynne å tenke, skal man ha en arr, kanskje? Er det en battlescard? Kan ta noe nedover der. Gi henne litt blod. Gi henne en tatuering på halsen. Fancy tatuering på armen. Skal vi gi henne tatuering på leggen. Nice. Skal henne ha solbriller, man tror. Det var ganske fancy. Det er jo, hele settingen er jo annerledes i Division 2 kontra Division 1. Det er jo faktisk, man er jo... Det er ikke snø lenger. Det er det ikke. Man begynner rett inn. Som er ganske nice. Hello? Skal jeg komme til deg? Det er greit, jeg kommer til deg. Hei, hei! Hva skjer da? Kom en liten eksplosjon her. Ok, vi springer. Du skal få backup, don't worry. Ligger det folk overalt her. Ok, vi hopper over. Begynner vi å skyte med én gang her. Treffer ingenting her. Ja, yeah. Vi skal fortsette å skyte. Vi tar det ut. En kule. Kom an! Kom an, bror. Å, det er flere, ja. Det er et par folk her. Skjønner. Egentlig så er jo viktigste å bare ta, dekke seg til her. Man kan kaste en granat over her, kanskje. Ta ut de tre. Litt usikker om jeg treffer noen. Oi, jeg traff meg selv. Det var ikke bra. Han brenner, han dør. Ok, greit. Jeg tror alle døde. Utenom han der. Nydelig. For å revive han der. Nå, gutt. Kom an. Ok, og vi beveger deg. Hvor har du gjort det, Eivind? Eivind er på jobb. Han jobber sent i dag. Så blir jeg som styrer showet... I dag. Not again.
to the waterfront. That can't be right. Stress code. The coordinates for Washington, D.C. How is this possible? Get down! Everybody get down! Someone has to stay. We can't just leave these people here. Whatever happened, it needs to be fixed or it's all over. You go! I'll do what I can here. Go! We took things for granted. We expected coffee in the morning. We expected free Wi-Fi. When those were taken from us, we survived. When communications broke down, the trains stopped and the internet went dark, we survived. But when the pharmacies were looted and hospitals shut down, asthma became lethal. And with no police to protect you, did you own a gun? Did your neighbor? Some survived. We are a resilient species. When our society collapsed, we found ways to go on. And now, for the first time in centuries, what we want is also truly what we need. In the face of disaster, we helped each other. We built new communities in the ruins of the old. We adapted. We survived. Established a new normal. But there are also those who build nothing. Create nothing. Hyenas preying on the weak. They've made our world bleed. But we don't stand alone. A brave few have sworn to protect us and save what remains. They unite us. Remind us that we are one people. They are our shield and our light. But if that light goes out, who can save us then? It's been 7 months since the outbreak. We still live in fear of the virus, the green poison. The real danger is out there, waiting. Thank you.
Incoming alert on the SHD emergency channel. All right. Flash, priority. The base of operations is under attack. Hostile forces have breached our southern perimeter. We are in need of immediate assistance. Repeat, need immediate assistance from any nearby agents. Okay, okay. Nearby assistance. Vi får egentlig bare komme oss og gåre. Is this freedom? Ja, nei, ikke spør meg. Jeg vet ikke. Det liksom... Jeg skjønner ikke. Jeg har 60 bilder i sekunde. Noe sier meg at jeg burde kunne få mer. Jeg vet ikke om det er noe med innstillingene som ikke er helt som det skal være. Fordi noe burde si ut til meg... Noe sier meg jo at jeg burde få høyere bildefrekvens enn det jeg har. Men det har jeg altså ikke. Hva hvis jeg prøver å gå fra... Hva hvis jeg prøver å gjøre det sånn? Hva er koordinatene på klokka opp der? Da ble det litt høyere i hvert fall, så det er jo nice. Jeg vet ikke om spillet er CPU-bottlenecked eller GPU-bottlenecked. Men det er pent i hvert fall, det er det. Det er mange som har slitt på å få høyere FPS på et 980 Ti. Ja, den er 80 da. Så det går jo litt oppover og nedover her. Tar det ut. Snakkes. Nydelig. Nydelig. Vi går videre der. Snakkars kameraten min som de drev på. Tullet vi han floppa rundt han også, men det får bare være. Jeg har greit høyt tall nå. Jeg lurer på om jeg kan pimpe opp grafikken mer, egentlig. Alt kjøres relativt på high akkurat nå. Vi ser jo bare de tre. Ja. Han har granat. Alle level 1. Jeg lurer det i hvert fall. Sånn, alle dø! 770 i Suicide Bottleneck, men ikke bruker han det. Jeg bruker en 6700. 6700 sparker fortsatt. Det er ikke så veldig mye forskjell på 6700 til 7700 og 8700. Det er ganske like. Selvfølgelig så er det forskjell, men det er ikke sånn sinnssykt mye forskjell. Jeg sjekker i hvert fall om jeg kan kjøre det på de innstillingene jeg gjør det på nå. Jeg får 76 til 80 bilder i sekundet, så det... Da kan jeg muligens pushe litt hardere. Jeg tar en bein her. Ok, så vi har noen tønner her vi kan sprenge. Hvis jeg kaster en granat... Nei, det kan jeg ikke. Nå er de sprunget, så da basher jeg litt på leggen her. Kommer de til å komme tilbake, mon tro? Jeg har ikke flere granater, jeg hadde bare én granat. Jeg kan i hvert fall ta ut han der. Kan skyte ned han. Hva med du da? Han døde ikke av det, han tok ikke noe skade. Jeg liker pistolen, den er litt mer nøyaktig. Rifla blir liksom sånn der... Det er grei å bruke den også. Jeg liker alltid pistol eller revolver liksom. Og det er litt kult. Hvis det er noen som prøver å skyte granat, hvis du skyter på dem, så vil de droppe granaten nedover. Det er gøy. Parkour. Let's go. Tok litt skade der. Æsj. Ja, ja. Nå har jeg tatt mye skade her. Du, nå skal vi slutte å leke, ok? Nå skal vi slutte å leke. Hva er det du da? Hæ? Ja. Nå har vi sluttet å leke, folkens. Nå er vi seriøse. Jeg begynner å ta skade da, vet du. Fortsatt 77. Jeg lurer på om jeg kan prøve å cranke det opp på maks og se hvordan det yter. Med min 980 Ti. Nei, jeg har ikke kommet til endgame. Langt ifra. Det er gøy. Jeg følte at jeg fikk spillet til å se relativt bra ut, samtidig som jeg får relativt god ytelse.
startområdet er egentlig veldig fint. Enn så lenge. Jeg tror ikke jeg kan forvente den veldig mye lavere enn 60. Jeg er litt usikker, vi får se. Vi skal i hvert fall oppe. No problem. Stakar, CPR. Ja, det er greit, det er greit. Spillet har forsøvet to forskjellige modes, så det er interessant. Vi får komme til en cutscene. Ever since the JTF imploded, the city's become a playground for murderous fuckheads. There are several main factions, and a whole lot of bottom feeders sucking up whatever the big dogs miss. Jeg beklager, jeg klarte å stoppe ting. Holding out against all this villainy. They need more help than we've been able to provide, especially since the division network went dark. That's Kelso. She's one of the last surviving agents in DC. She's operating out of the theater settlement on a priority mission. You should go check in with her. If anyone knows how to get these systems back online, it's her. Oh, and introduce yourself to the locals while you're at it. It'll comfort them to know there's a new sheriff in town. By the way, Agent, head downstairs and check in with the quartermaster. He can get you set up with some division tech. You're gonna need the edge. Okay. Jeg klarte å trykke på feil knapp, så jeg er vel nå tilbake, mon tro. Ganske sikker på at jeg er nå tilbake. Ok. Hvis jeg klarer å skvise ut mer FPS av det spillet her. Greit! Hva er det vi får? 100? Her får vi sinnssykt mye FPS. Hvis jeg går ut nå... Alt skal være relativt sømløst. Du klarer sikkert å skvise ut 20 FPS til, men da er det på bekostning av utseendet. Jep, jeg er tilbake. Jeg beklager for det. Jeg klarte å trykke på helt feil knapp på det greiene her, så det var jo ikke bra. Skal vi se. Hvordan kan man skvise ut litt mer av spillet? Vi kan bare sette den på sånn, skal vi sette den på ultra, skal vi ta på all high, 100%. Ultra, let's go. Nå er jeg veldig spent på hvor mye jeg får her. Burde ikke være så vanvittig mye forskjell. Vi prøver. Vi prøver. Ok, noen innstillinger må man restarte spillet med, det er greit. Nå er vi nede i 52 her. Ok, hva var det jeg gjorde som gjorde at ting ble så drastisk redusert her? Daniel, nå er du ute og kjører, vet du. Nå er du kjempemye ute og kjører. Dette er jo kjempebra. Er det kanskje det hvis vi gjør den på medium? Kan ta den på high, tar vi den på high. Local reflection quality, den kan vi ha på high. Vi kan ta den på high. Hva med nå? Hva med nå? Åh, train quality, hvorfor er du blå? Vi gjør det spillet sier vi skal gjøre. Nå er jeg i hvert fall oppe i ganske stabile. Jeg tror vi kan kjøre det på det som det er nå. Så tar vi en kjapp liten sånn der, en kjapp liten restart av datamaskinspillet. Jeg vil jo selvfølgelig gi dere det beste, altså at det ser best mulig ut. Så vi tar bare en kjapp liten sånn der. En kjapp liten sånn der restart av datamaskinspillet. Og så kjører vi på ny. Av en eller annen merkelig grunn så får jeg ikke hjerterytme-greia mi til å funke. Det er jo fantastisk. Skal vi se, skal vi se. Any second now. Any second now. Boom. We Gucci.
We out here. Vi er på 50%. Vi er på 56%. Vi er på 100%. Vi er nå inne. Alright. En ting som de gjerne må kunne gjøre når spillet lanserer, er å optimalisere innlastingstiden på bare hovedmenyen. Det tok jo en halv evighet å laste inn spillet på hovedmenyen, og så må man bruke en halv evighet på å laste inn selve spillet. Safe area detected. I don't know about that. Over here. You hear me? Hva er det du vil? Co-op Dennison. Hva er det han er for noe? Skill unlock available. Ok. Jeg vet ikke hva det her er. Skilled Shields, Droner, Firefly, Turret, Hive, Chem Lancer, Pulse. Har vi noen... Åja, oh, ok, det står jo der. Det står jo her bak kameraet mitt. Skill Platforms. Division Agent Scales are based around skill platforms, with a number of variants. There are 8 skill platforms available in total. Okay. Unlocking skills. Skills are unlocked by completing certain main missions. You can unlock the skill platform in any platforms in any order. Okay, great. Så vi må, kan da velge... Åja, må jeg velge den som første ting da? Så jeg må velge pulsgreia som første? Jeg kan ikke velge, selv om jeg kan velge. Jeg skjønner. Så det, nå har vi wallhack. Okay, det greit. Vent litt, kan jeg gå tilbake i tutorial? Har jeg gjort? Og nå er vi gjennom perks da. Ok, greit. Immediate effect. So, I guess I unlock another weapon slot. Takk, takk. Okidoki. Dronen er bra tidlig å spille. Oh! SD Tech, ok. Ok. Kan jeg nå få lov til å velge? Staff Rooster, ok. Så drone vil jeg gjerne ha. Det greit. Og vi har en del headshot accolade. Headshot kill awards and XP bonus. Det burde man jo selvfølgelig ha, fordi jeg er veldig en racer på å skyte headshots. Det var en spøk. Ok, det er basic upgrade greier. Man kan da muligens oppgradere ting flere ganger, må tro. Greit, men da har vi... Ok, greit. Stronghold, the hostile faction in DC, have their main foothold in the form of strongholds. Weaken faction by completing main missions in order to access their strongholds. Ok, settlements. Civilian militias are based in settlements. Settlements are safe havens where civilians have banded together to support and protect one another from the dangers in DC. The closest settlement is the theater settlement on the east side of the city. Activities. Settlements provide a number of different activities, including main missions, side missions, and projects. Check in with settlements and see what they need help with. Benefits and upgrades. Completing a settlement's mission will unlock new skills and equipment. It will also upgrade the settlement and provide the base of operations with new staff. Cool. Så vi drar dit da. Vi drar dit.
Det er det vi gjør først. Vent litt. Åh, det var litt kult hvordan den GPS-greia... Haha, se på bygningene. Det var fancy. Jeg er sånn easily amused på den der menyen her. Nå er det grafisk imponerende her, Ubisoft. Det er bra, det er pent, jeg liker det. Ok, nå er vi done. Det her kartet var kult. Nå er vi hvithuset i hvert fall. Hvithuset, det hvite hus. Er vi presidenten? Kan jeg få lov til å være presidenten? Jeg tror egentlig ikke jeg vil være presidenten. Men dette er Manhattan? Hvor er hvithuset lokalisert? Jeg er ikke sikker. Stort område. Vi skal dit. Det er greit. Cool story, bro. Stash. Kan jeg kjøpe noe? Hvordan kjøper jeg ting? Grant. Select. Kan jeg få den? Jeg har den. Ok. Jeg flytter alt til inventoryen min. Cool. Litt forvirret på hvordan ting funker. Jeg trenger level 3. Ok. Så er greit. Jeg trenger level 3 for å equipe den. Ok, jeg skjønner. Kan jeg equipe den? Hvordan gjør jeg det? Hvordan... Har jeg den automatisk, kanskje? Er det en greie? Det er kanskje en greie. Jeg er ikke helt sikker. Jeg er ikke helt sikker. Nye knee pads. Ok, cool. Utover det så vet jeg ikke. Vi tar en puls. Vet du hva? Dette er skikkelig... Har jeg den nå? Den ligger der. Den er på en min. Ok. Jeg skjønner. Jeg begynner å skjønne ting. Tror jeg. Men jeg plukket opp masse greier. Sandrix! Han er på jobb. Dessverre. Men jeg kan ikke plukke opp den. Hvorfor kan ikke jeg utforske Inspect Character? Ok. Nei, det var jo ikke helt... Det var jo ikke helt sånn jeg mente, men vi inspiserer jo karakteren min sånn sett, så det er jo akkurat det vi ville, så det er jo fint, ok. Greit! Jeg trodde jeg fikk nye ting her, men det gjorde jeg muligens ikke. Jo, Agent Ward Pants, Skirt, Scarf og Boots. Hvordan får jeg til å ta på meg det, da? Er det på karakteren min jeg går for å ta på meg det? Der er det vi kanskje går! Appeal! Ok! Skjønner! Jeg har sånne der fancy solbriller. Jeg kan få skjerf. Kan jeg få maske? Nei. Men jeg har den. Det er kult. Det er kult. Scout emote. Så man har emotes. Og jeg er veldig kule sko. Ok. Og jeg har altså Rainbow Six greier siden jeg har det spillet fra før. Kult! Ok. Nå har vi gjort sånn der fancy shit. Løper rundt på power og sjekker opp. Kanskje han gjør det. Neida. Mannen har jo kone og barn. Man må ikke prate sånn om mann som har kone og barn. Nei, greit. The neighborhoods you'll be moving through are hyena territory. They're a bunch of vicious assholes who prey on the weak and vulnerable and kill for kicks. And they destroy whatever they can't steal for themselves. They've been an especially serious problem for the theater settlement. Given our situation, we need the help of the settlements. But they can't do much if they're struggling to survive. So see what you can do to take some pressure off them. But don't forget that we have to get the Shade Network back to full strength. In a lot of places, the division has been the only thing holding people together. But when DC is the priority, most agents are completely cut off. They're not gonna last long without support. Okay, cool.
Agent requesting backup. Mikkel Kjelsen, incoming call from agent Mikkel Kjelsen, free roam. Hva det gjorde nå? Åja, oh, matchmake, ja. Ok, greit. Matchmake, SHD. Litt usikker på alt det her betyr. Men jeg regner med at jeg finner vel det ut. Ok, vet du hva? Vi bare beveger oss videre. Vi skal dit. Det greit. Incoming call from Agent Mikkel Kjelsen. Jeg vet ikke, så er det. Skills. Ah, jeg kan skanne. Ok, der en fyr. Der en type. Kjera, vil du ha en granat i trynet, eller? Hvis jeg kaster en granat sånn... Der! Så... Åh, oh, du er level 2. Du er sterk, du. Skal ikke du bli skutt når jeg tar deg i huet? Sånn. Sånn som nå, for eksempel. Cool beans. Jeg redda deg. Skal du ikke si takk? Tusen takk. Nei, nei, han kjenner det bedre enn det. Neida. Han har jo fått sine begrensninger nå, ja. Ja. Nei, jeg fikk en AKM. Kan jeg mount en AKM? Jeg kan ikke mante den enda, hvertfall, men jeg kan mante AKM. Den er level 2. Kult. Det er kult. Nå har jeg en AKM. Den er kraftigere. Sweet. Så jeg har... unknown hostiles. Nå er det tåke her, folkens. Nå ser jeg ikke en damn shit. Beveger vi oss rundt i mørket. Stille og rolig tar vi oss fram. Det luktet brent. Jeg kunne kjenne lukten av rått kjøtt mens jeg bevegde meg nedover gaten på Washington. Og så skyter vi de! Nå er du død! Du er død. Takk for det. Vil du ha et hodeskudd? Et hodeskudd. Et hodeskudd kommer opp. Order up! Fann, to hodeskudd ble det. Svart-hvit grafikk, ja, ikke sant? Men da er det... Hva er det jeg kjører på nå? Dette er jo et ganske grafisk krevende spill. Det er jo fortsatt lagd for denne generasjonen... Den er på high, ok, kult. Det er jo fortsatt lagd for denne generasjonen konsoler, så du kan liksom ikke... De kan liksom ikke gå så sykt over the top heller. Men... Vi har mange spill som har kommet ut i denne generasjonen som er faktisk ufattelig nydelig. Av en eller annen grunn så får jeg litt sånn her... Hvis du hadde lagt på snø, så føler jeg at de kunne på en måte faktisk... gitt det de lovde når det kommer til Division igjen. Ja, du er død. Nei, jeg skjøt en tid! Jeg skjøt han, sorry. Nå er du fri. Spring. Eksekuta jeg ikke. Fordi pappa er her. Vinner ikke så mye bamser på 1000 minutter her lenge. Vet du hva? Jeg tror aldri vunnet på sånn... Tusenfryd. Jeg har to forskjellige grafikk-tweets på PC og kom... Ja, nei, altså, det ser... Det er jo... Det er samme spillet, det ser like ens ut. Det er litt annen kode på PC, men ikke så mye som, som før i tiden. Spillene blir utviklet relativt like ens på PC og konsoler den dag i dag. Oh, shit! Det var ikke helt sånn det skulle være. Jeg så ikke de komme opp før jeg var rett opp i trynet på dem. Savner litt setting fra eneren. Jo, men jeg tror det er kult at de har gjort det på den settingen her. Men det er jo sinnssykt mørkt og dystert nå. Er det meningen at det skal være så mørkt og dystert? Er det meningen at vi skal liksom... være litt sånn der, ok, nå skal vi snike oss ned over korridoren her mot vårt... vårt sånn der... Skjønner det her på grunn av tåka. Ja, jeg skjønner hva du mener. Skjønner hva du mener. Jeg er sikkert høyere FPS nå enn det jeg hadde hatt hvis det ikke hadde vært tåka jeg liksom der. Stay the fuck away! Se om jeg kan kaste en granat inn her en plass. Her er det fyr. Tre dudes. Jeg tror ikke jeg tok ut en eneste.
Jeg er litt usikker. Var det det? Det var ikke noen flere folk her. Federal Triad Triangle. Level 4 til 8 er det innenfor der. Kan jeg gå inn her? Haha! Ok, jeg går tilbake. Det er ikke trygt her. Nå er det ikke tåke lenger! Vi kommer ut av tåka, folkens! Dritbra! Regnvær er over. Vi kan se. Ja, det er trist da. Skal du bli med meg? Det ligger folk døde overalt der. Åh, det er så mye detaljer. Se på alle detaljene! Værsjefti gjør forskjellige ting. Ekstremt tåke vil for eksempel gjøre spillemørkere. Ja, nei, det skjønner jeg. Det her føler jeg liksom er det vi egentlig ble lovet når det kommer til Division 1. Hvis vi bare har lagt på snø oppå det her. Hva får du noe echo restriction, reconstruction? I gotta get back to work. Thanks for the movie, Manny. Anytime, Theo. You coming over for dinner? Not tonight. Side mission? National Guard buddies. They're worried they'll get called to hell with quarantine in New York. Okay. This is serious. It's the flu. I'm inside him. Everyone freaked out for He's a bubble. In a couple of months, no one will even remember what the dollar flu was, like Y2K. Y2K? You really know how to make a guy feel old. I'm just messing with you. But I don't know. This doesn't feel like it's just gonna blow over. People are scared. And you know what happens when people get scared? Now, you worry too much, Mijo. Give me your wallet. Yeah. Don't make us hurt you. Well, hell no. Oh, you should have just given it up, old man. Help! Someone help us! Call 911! We need help! Please, stay with me, Theo. Så det skjedde her. Men vi har mye error-greier. Hva skjedde nå? Tar jeg det på ny? Ja, vi tar det på ny. Ok, greit. Så vi får vite hva som har skjedd innenfor diverse lokasjoner på byen. Det er jo litt kult da. Cloud data, reconstruction, point 24, 185. Men spørsmålet mitt er jo om... hva mener du, Sandrik? Spørsmålet mitt er jo om vi kan utforske de tingene som vi nettopp har sett som side missions. Det hadde vært litt kult. Hvilken mod har du? Det er en Nunchaku fra UAL. Den ser sånn ut. Ok. It's very nice. We're coming up on the theater settlement. The woman who runs it is named Odessa Sawyer. Try to stay on her good side. Ok, det er hit vi skal. Ok. Kan jeg trykke på H? DC is dead. The theater discovered. Ok, cool. Vil du ha hjelp? Nei. Med mindre jeg sitter fast. Halla, hva skjer da? Med mindre jeg sitter fast, så kjører vi disse spillgjennomgangene, eller disse 2-3 timene med impressions uten hjelp fra publikum. Det er pent da. Jeg kjører ikke high shadows, men det ser veldig pent ut. Lyssetting og alt. Jeg liker det, jeg liker det. Alright. Jeg lurer på om karakteren min faktisk ender opp med å prate. Eller om hun er stum. Kjøpte nettopp en ny nå. Jeg må nesten google, jeg har ikke peiling hva de tingene her betyr. Vi tar oss til å google hva det er. Whismek. Jeg er første som kommer på Google-søket faktisk. Den ser veldig heavy ut. Ser ut som en solid ting. Jeg kan ingenting om sånne type ting, egentlig. Jeg bare fikk en anbefaling av han fyren i butikken, og så kjøpte jeg den. I bunn og grunn. Se pent ut av alt av teksturer og materialer og alt sånt der.
ser bra ut. Og så liker jeg subsurface scatteringene på alt av flater reflekterer hvis det har regnet. Det fint, se her da. Det nice. Så kommer spørsmålet, kommer Ubisoft til å gi ut deg med RTX? Sikkert ikke, men... Ser du fint ut du også, Daniel? Ej. Hashtag no homo. If you're looking for Agent Kelso, she just left. I should have gone with her. But I'd only slow her down. I know you got your own problems to deal with. But them hyena motherfuckers took my little girl. To get to me. If you can help, I'll be on your debt. And I always pay my debts. Arryn and Lannister. Alright. Whatever, we're going to a new mission. We're going to deet. What's the status? I'm inside the hotel. No sign of Eleanor. I'm making some prep. Kelso, what's the status? Okay. I'm inside the hotel. No sign of Eleanor. I'm making some preparations while I wait for the new agent to arrive. What kind of preparations? The usual kind. Remember, the point is to rescue a hostage, not bring down the building. I'm capable of restraint. Uh-huh. Are you? Okay. Okay, okay. Så vi har en skill point. Spørsmålet er hvor vi kan oppgradere. Det kan man oppgradere på hver eneste basestasjon, man tror. Vi tar og sjekker ut. Hva er det der for noe? Hva er de der? Deploy. Åja! Fancy. Vi kan rappellere. Hva skjer, Eivind? Velkommen, velkommen! Stash, open. Jeg har et nytt våpen. Kan jeg equipe det nå? Nei, jeg er level 2, ja. Ok. Hva med her? Vendor. Buy and sell. Vi kan kjøpe ting. Kan jeg kjøpe den? Jeg kan ikke kjøpe den. Jeg har ikke penger. Ok, cool. Nice doing business with you. Bak, skal vi redde verden og Deadpool vil helst godt, yes. Sandrex driver og baksnakker? Neida, neida. Nei, det gjør faktisk ikke. Nå har jeg gått meg vild. Det var ikke her jeg skulle. Vi skal et hakk til ned, tror jeg. Nå har jeg kommet med et hakk opp. Vi får gå ned der borte. Ja, vi skal ned. Vi får se, Eivind. Sånn. Hvis Eivind rekker å komme ned, så... Eller komme hjem. Så skal vi ta oss fire gang oss begge på kamera. Faktisk. Det kan bli kult. Jeg mener, velkommen, jeg går jo nå. Kan jeg ut den veien, da? Er det noen som sitter og kjører de greiene? Er det en fyr som sitter og kjører? Tror det blir litt for low level for Daniel. Kjipt å måtte dra med seg deg gjennom hele spillet, men uff. Deida. Men det er mulig vi kan faktisk gjøre det flere ganger fremover. Sånn dobbeltkamera-greier. Jeg er geared up. Geared up and ready to fight. Ja, bil. Kan jeg skyte ned bilen? Det hadde vært kult. Og hvis jeg treffer vajeren. Nei. Så den bilen har ingen funksjon. Du er rett nede til Grand Washington Hotel. Ok, her går vi. Oi!
Oi, hjelpes. Hva er det jeg gjorde nå? Kan jeg håpe på den? Ja, vi tar en salut for eksplosjonen. Vi tar faktisk scouter. Se frem her nå. Ja, jeg ser fienden. Ser fienden. Hva er det han driver på med? Jeg skjønner ikke. Du, vet du hva? Jeg har en granat, ja. Jeg har en granat. Hvor er det folk her? Du, kan ikke du ta den granaten der? Gå litt tilbake her nå. Så, en endring fra første spillet til andre spillet er at de opplever, Ubisoft opplever at fiender kunne være litt sånn bullet sponge etter hvert som ting ble litt vanskeligere i spillet. Det har de redusert ved å gi de armor, litt som også som i Far Cry New Dawn faktisk. At fiender har de har rustning og, som kan bli ødelagt, og når du ødelegger visse deler av rustningene, så kan fiendene gå ned like lett som enhver enkel fiende. Men hvis du da er sammen, jobber sammen, og jeg prøver å ta ut en fiende som har armor, så kan du faktisk få ned de sterkeste fiendene på en veldig lett måte. Vet du hva? Jeg tar pistolen. Jeg liker pistolen, jeg gjør det. Nå hvis jeg kaster en granat der, rett bak her. Hæ? Oi, det var jo alt for langt. Sånn, nå er dere døde. Så gøy, se her sitter han. Slapper av. Draw me like one of your French girls. Sitter faktisk, det her er faktisk super bra, sykt bra ragdoll. Se han chiller da. Fy søren han chiller. Han mad chiller akkurat nå. Yo dog. Ok, greit. Jeg bare ligger. Jeg redder deg! Kan du si takk til meg? Jeg redder deg! Jo, tusen takk. Det er en ære. Jeg er litt sånn lost der, hvor er vi skal da nå? Patrolling. Gå på kartet mitt. Ok, jeg er rett der. Så hvis, ok, greit. Burde jobbe på kondomeriet, hadde blitt til en celler der i hvert fall. Jeg gjorde jo det. Damn. Halla, hva skjer da? Det er bare agenten som passing through her. Restock faktisk, det gjør vi. Ah, kult. Nå har vi ting. Bare åpnet så på den lukka igjen, da har vi fått kulene våre i hvert fall. Spørsmålet er om det er noen folk her inne. Ja, det er noen folk her inne. Vi tar en liten sånn parkour way. Hostile radio, intercepted. Det er ikke sånn man gjør det. Hva om jeg kaster en granat der da? Hæ? Sånn, nå er dere ute. Så tar vi går over her. Du, folkens, vi kan prate om dette, ok? Jeg tror vi kan prate om det i hvert fall. Kan ikke vi prate om det? Kanskje vi ikke kan prate om det? Jeg vet ikke. Han døde i hvert fall. Tror han døde av gass her. Hvordan tar man å ta på sånn der automatisk, sånn der remote key, use armor kit. Hvordan tar jeg på maska mi? Jeg har en maske, ikke sant? Hadde ikke det vært en key? Eller gjør en det automatisk? Jeg er ikke sikker. Oppdraget er selv likens ut som betaen. That's pretty cool. Vi har ladet om alle våpene våre. Eneste jeg ikke liker er at man ikke har en dukkeknapp, en sånn crouch button liksom. Det hadde faktisk vært noe. Security atrium. Åh, der er en badass. Han er bad boy. Han er bad boy.
Men der er to bad boys. Det er granat. Jeg kan kaste granaten på de der. Treffer de. Oi, da må jeg springe. Nå begynner det å bli farlig her. Det er greit! Får lade om. Hva med du da, hæ? Du står bak bærebjelken her. Sånn, ja. Snakkes! Luter vi deg. Det er litt interessant at man ikke kan på en måte lute absolutt alle folka. Det er bare visse personer man kan lute. Oi, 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 nå har jeg avslørt lokasjonen min her. Ja, ja, vet du hva? Det går fint, da. Bare vær sur, eller? Bare vær sur. Ja. Du tok ikke skade fra det her. Tuller du med meg? Sånn da. Er du død nå? Tusen takk. Takk skal du ha. Jeg synes også, Chip, vi loter alt. Ja, ikke nødvendig lute. Ah, jo, jo, for så vidt. Men, ok. Vi går videre. Oi, dæven! Så er den da. Jeg har jo nesten ingenting, men det er greit. Å gud, spring! Vi springer! Det er ikke sånn man springer, Daniel! Ikke sånn man springer, vi har en gærning etter oss! Du er død. Å, Jesus! Her har vi en gærning der borte, vi har en som kommer ned med det her. Han er strong guy! Han er strong guy! Egentlig så tror jeg jeg burde prøve å ta ut han først. Han er veldig strong guy. Han er jo litt bullet sponge, da. Han har liksom nakne plasser på armene og alt som han egentlig ikke burde ta skade fra, men det gjør han jo. Et pistol. Nå er du low. Nei, jeg døde! Seriøst? Døde man så fort? Var jeg litt for cocky? Jeg vet ikke hvor helsa mi er. Hvor er helsa mi? Er det det oransje greiene nede på skjermen der? Burde jeg kanskje ta litt mer med ro? Ja, mulig. Jeg tror det er armoren min. Og det er kamera også. Nå må jeg springe. Jeg tror det er hvite armor, og så er det oransje helsa. Det gir mening. Kama. Du, kompis. Kompis. Kom da, kompis. Oransje helsa, hvite armor barn. Ja, det gir mening.
kompis. Takk skal du ha. Nydelig. Slutt å skrik. Nei, greit. Det er greit. Nei, jeg er fucka. Jeg tror du er fucked, da. Jeg tror du er fucked. Kom her. Takk skal du ha. Det kommer flere folk her. Han springer oppover. Sorry, kompis. Der, vet du. Hva lyter vi der? Kjempebra. Kjempebra. Kan vi ta oss og lade om ting? Det er en del litt lut her. Fikk ikke alt jeg skulle nå? Jeg tror jeg fikk alt jeg kunne få nå. Jeg bruker jo ikke eksplosiver og sånn til min fordel, men det er greit. Hei, hei. Å, da er det død, en hund. Det er ikke greit. You're gonna detonate the ammo stockpile? Reach the roof. Å, fy faen. Du er farlig, eller? Du er crazy. Du er død. Du er ikke klok. En kule. Takk skal du ha. Det er svært, da. Litt usikker på hva som skjer her oppe, men det er en annen sak. Sånn! Nydelig! Helmakt, se gå den! Reach elevator. Vi reach elevator. Sånn. Hei, hei, hva skjer da, folkens? Velkommen til Mjøfas BM. Velkommen til elevator. Dette er heisturen. Ah, ja. Selv sagt. Oi, her har det skjedd noe, altså. Her har det vært en eksplosjon. Dette er ikke bra. Det er ikke bra. Restock. Mer ammo. 100 assault rifle ammo. Look for survivors? Skal ikke dere ta liv av folk, da? Er det ikke det som er poenget deres? De hopper ned der. Hvis jeg da kaster en liten granat rundt der, da. Hæ? Sånn, bang! Var ikke det greit, da? Hæ? Var ikke det greit, da? Var ikke helt sånn som dere vil ha det? Tror ikke jeg egentlig, men... Det er lov å prøve. Å, Gud! Oi, oi, oi! Du, her var grudder! Her var grudder! Her var grudder. Jeg tror det er mer folk her. Er det ikke en fyr til? To dudes. Å, du, jeg må lade om. Det er ikke lov å skyte. Jeg må lade om. Takk. Tusen takk. Ok, vi lader om alt av våpen. Jeg har lyst til å gå ned her. Det er et eller annet lutegreier her. Sånn, ja! Ser man det? Her ble jeg svært med krydder. Det er sikkert visst. Det er sikkert visst. Sånn, litt mer kuler. Jeg har 700 kuler. Jeg tror ikke det er sånn at jeg lider noe særlig når det kommer til ammofronten. Kan man skyte i det der? Se på det.
Men det gjør egentlig ikke så veldig mye. Skulle du tro at den ville dekke hele korridoren med røyk? Skulle man brukt det som til sin fordel, liksom? Hva er dette for noe? Vet du hva? Vi tar den, vi. Vi tar den, vi. Skal vi se her. Kan jeg gå på karakteren min? Kan jeg få et nytt våpen her? Der, ja. Nydelig gear. Noe med litt mer armor. Jeg har nye handsker. Enda mer armor. Ny holster. Jeg har masse våpen her, da. Den er jo bedre, men den er jo på level slot 1. Den er også... Jeg kan bruke den? Nei. Jeg kan ikke bruke den enda. Det kan jeg ikke bruke den. Kan jeg modde det våpenet her? Man kan modde det, jeg skjønner. Så man kan gjøre våpenet bedre, det er greit. Hva med på den her da? Kan jeg modde den? Har jeg et eller annet her oppe? Nei, jeg har ikke fått noen scope eller noe sånt, det er greit. Alright, cool. Ikke selg knepetsøyene, du trenger 4 stykk som du skal gi bort til en dame i The White House. Ok. Det er greit å vite, Eivind. Sa ikke du at du spilte... Nei, du spilte her mye i betaen, du, stemmer det. Du var jo Bullet Sponge. Holy shit. Du, slutt å knive meg. Oi, hva slags våpen er det der? Er det single fire? Kan ikke jeg skifte? Det er jo en scar. Er det ikke det? Hva slags våpen er det? Er det single fire? Jeg vet ikke. Har det en sånn der våpenknapp? Sånn der... Hva heter det? Bruker å være på B, egentlig. Ja, det er en single fire, ok. Jeg trodde den skulle være mer sånn der burst fire, eller eventuelt automatic. Hvis man bytter som regel når man trykker på B eller noe annet, så bruker man å bytte mellom fire modes. Fire rates, fire modes, modes. Holy shit, ok. Natta! Sånn, nå dør du av din egen granat. Du døde ikke av din egen... Var det røykgranat, det? Jeg skjønner. Jeg er litt skuffa. Jeg er litt skuffa. I did not say hi, Bixby! Well, hi there! Jesus Christ. Jeg aktiverte Bixby til Louis på telefonen. Bixby begynte å bare prate, bare Kanskje føle seg ensom. Bixby, jeg beklager. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke får heartraten til å funke i dag. No respawn zone! Ok, greit. Kan jeg klatre opp her? Nei, det kan jeg ikke. Hvor det går nå, da? Går jeg rundt hjørnet her? Nei. Dette er no respawn zone. Jeg skal opp her, tror jeg. Åja, ok. Greit, jeg volter over. Du er friendly. Hva er det til meg? Du, nå er det du og meg. Tusen takk. Let's go. Let's do this. Der er han fyr. Uff! Du er død, eller? Du var sykt død. Du var så død at du ikke trodde at du var død engang. Dere er så døde. Dere er så sykt døde. Jeg kan bare kaste en granat. Men det er en drone, hun, ja. Ja, ja, men det er greit, da. Er du farlig? Nei, du er ikke så farlig. Du er farlig, da. Egentlig.
Men nå bare gir vi et hodeskudd. Så tar han mye skade. Ikke sant? Sånn, perfekt. Hun har en drone, så hun er jo Gucci. Hun er Gucci. Veldig Gucci. Så holdt jeg på skit på dronen. Kan ikke jeg bare kaste en liten granata? Du, nå skal du ha granata. Granata! Bang! Nei. Det er jo ikke bra for deg å hoppe ned der. Sånn, det var det. Det var jo gøy. Hva med deg borte? Er det noe sånn fancy loot der borte, kanskje? Siden jeg var level, sånn level badass. Du er level badass. Ok, nå har vi et bedre våpen. Vet du hva? Vi må sjekke ut det bedre våpenet. Er det den? Nei, det er den jeg bruker nå. Hva med den? Ok, den er litt bedre våpen. Sånn, ok, greit. Hva er det vi gjør nå? Oi, ok, vi redda hun. Skjønner. Det misset jo jeg. Bedre backpack. Vi har fått enda bedre handsker. Ja. Skjønner. Kult! Så, nå skal vi secure an exit from the hotel. Ok. Det er pent, jeg må si det. Jeg liker det. Heads up. We've got hostiles flooding into the building from the street. Get down there and take care of them. I got Eleanor. Okay. Greit. On my way. Agent in need of backup. Agent in need of backup. Alright, incoming call from agent KK Jukk. Så vedkommende på kartet er da in need of backup. Jeg skjønner. Jeg skjønner. Hei, hei. Destroy the barricade. Og du tålte mye, da. Kanskje hvis jeg bare tar meg tid i stedet for å spraye løs, så dealer det mer skade. Er du nede? Takk, takk, takk. Prøv å ikke sprenge ting. Ok, så hun tar på seg muligens maske automatisk. Ser det ut som. Jeg mener jeg tror at jeg så en maske. Hvorfor sykt mye? Ja. Vet du hva? Jeg har kanskje ikke det beste våpenet. Skal vi se. Begge disse to har jeg sett være det samme. Nei. Den har bedre. Den her har sykt mye skade. Den har ikke så mye skade, men jeg vil bruke... AK? Det står ikke at de er hva de er for noe, om de er... Jeg hadde likt å sett om det hadde stått om de hadde vært... liksom sånn single fire eller burst fire, om det hadde vært fullautomatisk. Står det noen plass? Er det jeg som ikke ser det? Er det SS står for single shot? Er det det står for? Jeg klarer ikke å... Det er en og det er to. Jeg er litt usikker, folkens. Jeg er faktisk veldig usikker. Jeg har lyst på den, men jeg har ikke kommet meg til level 3 nå. Og den er jo bedre der, så den er sykt mye skade sånn sett. I 400 skade. Destroy the barricade door. Ja.
Hvis jeg ikke holder inn, hvis jeg ikke trykker ned, så vil han bare fortsette å skyte oppover. Så jeg må liksom dra ned musepekeren hele tiden, Dylus. Ja, da du død. Natt, natt. Takk skal du ha. Odessa, Kelso has some news for you. We got Eleanor. Okay. Is she okay? Rifle single shot. Jo, men det står ikke hva som er hva. Det er det jeg mener. Det står liksom ikke noen, ok, dette er single shot, eller dette er full auto. Det står ingen beskrivelse på det. Det står bare hvor mye skade det gir. Juletrær! Cool. Oi. Du er natta. Complete Grand Washington Hotel. Ja, greit da. Du er grei. Er det flere som har lyst til å smake, eller? Du må bare lære, du må lære da. Ja, men det skulle ha inkludert det. Det er det jeg tenker på. Skulle vært enklere for folk å bare, ok, ikke vite hva det forskjellige våpennavnet betyr, men, eller hva de gjør, men liksom, ok, dette er single shot, eller dette er full auto. Se så pent. Det er alle de volumetriske lysene som bare kaster en skygge eller lys på omgivelsene. Det er ganske pent. Hei, hei, folkens! Meet with Odessa Sawyer. Yes. Jeg skal opp her. Jeg måtte bare ta på meg litt syl, ok? Sånn. Sitter de og leser og... Det er koselig! Oi, hjelpes! Du glitcha ut, eller? Hold halla! Ok! Skal jeg småkorsk nå, så er jeg snart hjemme. Hei! Vet du om det bare glitcha som søren? Holy crap! Hva det du her? Accept mission. Crafting. No, not right now. Heads up. We now have a working barbecue. And better food in your stomach is gonna go a long way towards accept putting mission. A smile on your faces. Masse side missions. Okay. Men det er ikke det jeg vil. Jeg vil vite hvordan jeg oppgraderer folka mine. Projects. View projects. Stash. Ikke sant? Jeg har points. For eksempel. Jeg har poenger. Og de poengene har jeg lyst til å bruke. Og nå er jeg level 3, ja. Ok, nå er jeg level 3. Så nå kan jeg bruke den. Ok. Vi gjør project, da oppgraderer du. Nei, men altså sånn, du har skill points. Nei, jeg vil ikke. Oh, got it. Jeg skal ikke gjøre prosjekt, jeg skal ikke, jeg har skill points. Jeg vil gjerne bruke mine skill points, det er det jeg tenker på. Og da må man gå til en sånn fyr. It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together. What am I supposed to do? Help us! I am helping. I am helping. Just not the way you want me to. We need you out there again. Your leg wouldn't stop you. It's not about that. I know it isn't. But if we fail... All right! All right. We can probably spare some people. She got a leg, though. I'll be outside. She said you did your part. I won't forget it. Thank you.
Da beveger vi oss ut. Hva er mitt... Åh, oh, jeg liker at det er sånn der... Så ting vi har oppdaget, det gir oss et liksom større bilde på kartet på en måte. Det er kult. You have unlocked new main missions. Complete main missions to continue upgrading the settlement. Skill unlock. Completing these main missions will also unlock new skill platforms at the quartermaster in the base of operations. A settlement's upgrade, they can spare personnel for the base of operations. Return to the settlement to recruit new staff after each upgrade. Okay. Staff unlock new services in the base of operations, such as crafting. These new services will allow you to further enhance your character and to take part in new activities. SHD missions grant SHD tech. SHD tech is the core component in a division's agent's arsenal and can be used to unlock new skill variants and perks at the quartermaster. Greit, så det var i bunn og grunn det som spørsmålet var, hvordan får man mer skill points? Det bruker man bare der borte. Man kan fast travel, ok. Vil han laude da? Han lauder. Det gjør han faktisk. Så jeg kan fast travel. Det er greit. Flare gun unlock, ok. Go to an enemy held control point, shoot a flare to defend and defeat the enemies to take over the control point. Valuable equipment and resources. Control points, det vil man definitivt fokusere litt på. Ok. GPS line, det er greit. Cool. Hey agent, I've got something special for you here. Thank you, skill point available, one. Ok. Så jeg vil kanskje ha drona, var det sånn? Da unlocker man drona. Ok, wow. Blurren, depth of field, driver og glitcher som søren akkurat nå. Men ja, ja. Får bare være det. Skal vi se, da kan du bruke drona på nummer Q. Sånn, assign to slots. Der, ja. Cool. That is pretty good. Everything is priced to move. Greetings. Buy or sell. Ok, så vi kan selge ting. Det er greit. Selger den. Selger den. I was looking for one of those. Vi kan selge alle de våpene vi ikke trenger. Just what I needed. Kan vi selge den? Jeg tror vi kan selge de tingene som ikke vi trenger utenom knee pads, ifølge Eivind her. Just what I needed. Den er mer skade. Thanks for your business. Skal vi se, hvis jeg nå går her. Ok, jeg har den. Disse våpene her er dårligere. Og jeg har den. Ok, så de fire våpene her kan jeg faktisk selge. AKM, AKRS, AKRS, ok. Eller ACRS. What can I do for you? Vi kan selge... Den kan vi selge. Sånn! Cool. Kan vi kjøpe noe? Oi, jeg kunne kjøpt den. Den er masse armor. Den koster 169. Body armor. Jeg tror jeg skal selge den, ja. Kan jeg kjøpe den? Cool. Den er jo dårligere enn det jeg har. Så nå har vi bedre body armor. Bør vi kjøpe den også. Cool. Da har vi faktisk en mye bedre backpack. Og en mye bedre body armor. Nei, ikke så veldig mye, tydeligvis. Good to see you. Sånn, cool. Da har vi gjort det. Nå er jeg litt sterkere, kan tåle litt mer. Så det er greit, da kan vi gå til
den, tenker jeg. Isaac will guide you where you need to go. Espinoza reported a substantial hyena presence. We don't know exactly what they're doing here, but assume they're gonna be in your way. En ting som hadde vært kult hadde vært hvis de prøver å på en måte introdusere alle Ubisoft-universene til ett, hvor du plutselig begynner å få crossovers. Du har jo masse easter eggs, men hjemme om 10 minutter. Den god, den god. Vi så. Litt som i Far Cry 5. Ja, ikke sant? Var det ikke en teori om at Assassin's Creed og Far Cry 5 var i samme univers? Jeg litt usikker. Jeg tenker faen. Kan jeg ikke skyte deg bak øret? Du springer da, hvorfor springer du? Er dette control point? Du, kompis. Kompis, kom her. Er ikke dette et control point? Jeg litt usikker på hva det. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke om det det. Jeg bare synser. Jeg bare synser. Det litt kult da, at når du går opp på delen av bilen, for eksempel hvis panseret oppe og bagasjelokket oppe, så vil han lukke de, eller hvis du går forbi dører, så vil han lukke dører og sånn. Her for eksempel. Så lukker han døra automatisk, det kult. No, it's a turtle, baby turtle! Hvis jeg tar taxien her for eksempel, så vil han lukke dørene. Det liksom gøy. Hjelpes, den GPS-en her jo helt på bærtur. GPS-en jo kjempe på bærtur. Skulle ønske man kunne søke etter loot i biler. Åja. Faen, hva er det du prater om? Det er ikke granater der. Du, kom her da. Ok. Jeg tror jeg skjøt en granat eller noe sånt. Jeg litt usikker. It is grass. Litt usikker. Selvfølgelig skulle jeg gjerne kunne ønske at jeg kunne kjøpt det her, kjørt det her på full grafikk på det høyeste for 165 FPS. Det hadde vært digg. Vi skal den veien. GPS-en har fortsatt litt sånn der bugga. Incoming backup request. Hvor du da? Hvor det du trenger hjelp? Blir jeg skutt på? Oi, jeg blir skutt på! Du, jeg visste jo ikke det! Sorry, jeg visste ikke, jeg bare ser at kartet driver og flimler. Ble jeg skutt på mens jeg var inne på kartet. Så bra at jeg har heavy armor. Det var gøy. Bare 200 skudd nå. Jeg burde restocke. Her er Jefferson is at Trade Center. Hvor er det jeg skal? Er det dit jeg skal? Er det der han fyren der er? Hva du? Hvem du? Er du den der han fyren som trenger hjelp? You want someone to come and fight you? I'm sorry, you died. You dead, girl. I came and fought you. What did you do, huh? Nothing. You dead. Trenger du hjelp, liksom? Propaganda broadcast. Her er det folk.
Well, I think I am. I am the best around. Oh, gud, nei da. Du får ikke lov til å gjøre det der. Jeg klatrer opp på bilen, ok? Sånn. Natta! Cammen min forsvant. Sorry, Marius. Nå kommer kameraet tilbake. Jeg trenger loot. En granat til... Jeg trenger kuler. Hvordan gjør jeg det? Ok. Sånn! Her det noe som skjer også. Natta. Syns så langt. Veldig, veldig digg. Føles veldig bra å spille på PC. Det helt sjukt. Så du kan klatre opp på biler de også? Ok, du jo greit. De kan klatre opp på biler. Gud, det fikk jeg en rett i trynet nesten. Tode! Sånn. Takk så mye ammo at du gjør noe. Kom inn akkurat nesten, ja. Nei, jeg synes det er veldig bra. Jeg liker det. Eivind kommer jo med på lasten også snart, så... Har du tatt over propaganda... Hvorfor tar du over propagandabasen? Hvordan gjør jeg det da? Fikk ikke jeg fiksa det greiene der? Åja, ok. Progress resumed. Så hva gjør man da? Skal man forsvare den plassen her? Ja. Så man må altså forsvare det. Ta seg smak på den granaten der. Ok, nå ble det litt... Oi, ja. Nå ble det litt krydder. Jeg må springe. Sorry, jeg har ikke tid til å prate med dere. Jeg er snart død. Til jeg. Gud. Karakteren min lå jo rett der. Ligger den, vet du. Jeg døde. Call for backup. Så, hva skjer nå? Nå har jeg... Jeg kan ikke respawne, er det det som er? Kan jeg respawne der? Eller kunne jeg respawne der borte? Gjorde jeg en bobo nå? Jeg er litt usikker. Tusen takk. Det var ikke helt der jeg skulle... Dit vil jeg. Så vi tar og går X på den der. Setter oss i subway-systemet, liksom. Men på en subway så bare vrommer vi over. Bare safe house, White House. Skjønner. Dette er jo trege måten å gå ned. Hvorfor kan det ikke bare rappellere ned, se da? Det går så mye bedre. Stash. Ja, kontroll. Wee. Perfekt. Jeg skal den veien, jeg skal dit bort. Er det dit jeg skal? Det er ikke helt riktig vei. Kult. Kult. Så kommer spørsmålet. Hva skjer hvis man prøver å ringe de forskjellige telefonnumrene som er i spillet? Jeg lurer på om det er bare sånn der halvveis bullshit telefonnummer. Amerhi! Jefferson Trade Center. Der er en dude. Ok, greit. Hvis jeg tar nå level 4, så kaster jeg den der. Dit!
treffer ingenting, men det greit. Jeg vet ikke om jeg tok alle det der nå. Det flere? Halla, halla. Og se på refleksjonen der da. Det tre som reflekteres i metallet. Men tenk da. Det spillet her med RTX. Aktivert. Tror jeg kan være kult. Tror jeg kan være kult. Bedre pistol. Kan vi lute her? Ja, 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 ja. Her var det en del lute, vet du. Ja, nice. Og der kan vi lute også. Kult. Vi lader om. Skal vi se. Så jeg har en bedre pistol, så det er kult. Hva mer har jeg som er gøy? Jeg vet ikke hva den gjør, men det er greit. Den er bedre. Jeg har ikke noe mer appeal, tydeligvis. No gear talents found. Ok. Greit! Vi beveger oss videre, mine damer og herrer. Velkommen til universet. Division 2. Og man går ut, man kan outrunne. Hva er det man bytter side med? Du, kom tilbake. Kom tilbake! Kan jeg recall deg? Jeg kan sprenge den. Kan man bytte sånn der perspektiv på sidene på hvordan man gjør ting, man tror? Cut rope. Bruker du tab? Er det det man gjør? Står det her? Ja, nei, nei, vent litt. Nei, det er ikke tab. Kanskje den ikke byttes i det automatisk, er det? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg mener at jeg trodde jeg så det, men kanskje den bare gjør det automatisk når du bytter side på cover. Kanskje det ikke er så avansert. Brent ned hus og greier, da. Klarer seg uten meg, de. Kanskje ikke. To der. Bruker det natt og dag cycle her i spillet? Ser ikke ut som det. Hvor er folk? Å, der er folk. Ok. Gatene er... Altså, jeg liker at gatene er... Hva er et annet spill å holde inn til? Jeg tror det er ganske mange, egentlig. Jeg liker at det er så mye som skjer i gatene, sånn generelt sett. Det er liksom sånn der... Ok. Spillet føles veldig levende ut i hvordan det liksom oppfører seg. Det er så sykt mye dritt i gatene også, som er helt fantastisk. Detaljene er syke. Se på det, liksom. Det ser ut, altså, det er sykt detaljert. Ser dritbra ut. I like it, I like it. Det er hunder der som vandrer med refleksjon og bil og alt. Jeg liker det. Jeg er på hunden. Kan jeg klappe hunden? Jeg ikke springer fra meg! Kom tilbake! Ok, greit. Det er dit vi skal i hvert fall. Nei, det er Jefferson Trade Center. Kan jeg ta så HA for den her? Kan jeg HA på deg? Kan jeg HA på deg? Nei. Ok, greit. Pila gikk jo ballistikk. Last radio contact with Espinoza came from a parking garage close to the Shade Node. Isaac has the location.
Her ser det ut som etter rom. Ok, 1, 2, 3. Jeg kan bare prøve. Bra jobba! Beveger oss taktisk inn her. Take no hostages, er det ikke det man sier? Take no prisoners. Her ser det ikke ut å være noe problem. Ok, to dudes. Begynner å tåle mye de folk her. Hva er det da? Ok, da kan jeg sende en drone nå. Kan jeg scanne for å finne ut hvor alle er? One threat only, ok, men du er død nå. Så det er greit. Kom an, drone! Hva er du for noe? Hvem er det som driver og legger ut sånne greier? Er det du da? Må være du. Tror det er du. Har jeg bedre våpen nå? Den er god. Den er faktisk litt bedre. Den er bare 10 skudd. Hostile radio intercepted. Hostile radio intercepted. Intruders in the east entrance. Then kill them. What the fuck? What the fuck? Fucking kill them. Ja, du kan jo bare prøve. Look for a way down to the garage and see if you can pick up Espinosa's trail. Okay. He tends to leave a mess. Det er greit. He tends to leave a mess. Får vi ikke til å treffe. Gud, nå er du! Kan jeg ta Q på den? Åja, ok, så jeg tar Q på den, så vil den gå og drepe. Ok, sånn den funker. Skjønner. Jeg skjønte ikke hva Q'en var. Ta Q på den. Jeg var litt usikker på hva Q'en gjorde. Men nå skjønner jeg. Ok. Nå fikk vi opp Elsa bare igjen. Konge, konge. Jeg vet ikke helt om jeg likte det. Altså, det var bra våpen, det var det, men jeg er ikke helt sikker om jeg likte det enn hvordan våpenet var sånn, egentlig. Okay. Nydelig! Det er greit. Nå er det party. Nå er det party, party. Nå er det veldig party også. I'm no need of backup. I can do this by myself. Null stress. Treffer ikke så veldig bra. Oi, du er farlig. Du er farlig. Du er veldig farlig. Hvem er det som driver og slipper ut i dronegreiene her da? Er det du? Armor's almost gone. Du er jo
Du er jo egentlig død. What the fuck do you mean? Så, nå er du død. Da er du klar. Ok, ok. Da, mine damer og herrer, skal vi ta en kjapp liten pause, skal vi få en Eivind. Gi meg to sekunder. Det blir en liten... et litt annet oppsett. Men vi prøver. Skal vi se... Hvor er du, Eivind? Der er du... Jeg driver og prøver å ringe deg på Discord. Hallo. Hallo, hallo. Det eneste du må gjøre er bare skru på kameraet her, og så tar jeg mekker deg inn i scenen. Hva sa du for noe? Du bare skru på kameraet i Discord. Og så får jeg deg inn i scenen. Ja, skal vi se. Du er der, ja. Og så trykker jeg der. Sånn. Og så... Sånn. Så skal jeg se om jeg får det her til. Jeg driver og laster inn. Kan bli spennende. Ja, nei, så bare laster her hos meg nå. Ok. Prøv å skru den av og på. Ja, ok, skal se her. Sånn. Der ja, nå ser jeg deg, vet du. Boom. Ok, skal vi se om jeg får det her til å bli bra. Skal vi se ad? Det var ikke helt sånn jeg skulle gjøre. Der ble koblet kameraet mitt ut. Av en eller annen grunn. Da er jeg tilbake, sånn add, vi skal ta, prøve å se om jeg får det her til å funke, skal vi se. Vi har ikke testet dette her før. Nei, det har vi ikke. Så dette her kan jo bli ganske gøy. Skal se, spesialisert MPX-SMG har jeg fått. Og det kan jeg finne i DC i postkassen din. Spennende. Blir jeg litt stille her. Jeg prøver å få Eivind med på... Inn på siden her, Window Capture, prøver vi det da, Discord. Ta Window Capture, og så bare kropper du meg. Det er det jeg tenkte. Den vil ikke, den vil ikke få inn Discorden, skal vi se. Det kan den, jeg vet hvorfor. Hvis jeg gjør sånn. Og så gjør jeg... Sånn, ok, jeg restarter. Da er jeg tilbake. Det er helt sykt da, den streamen her har sånn 2 sekunder delay. Ja, ja. Det er helt sykt. Der, nå er du, vet du, nå er du her. Sånn. Så
så gjør jeg der, og så skal vi se om jeg får det her til å funke. Jeg har lilla skjegg. Du har lilla skjegg? Ja. Det er sånn vi liker det. Jeg har i hvert fall trykket på Shift F2, og så har jeg trykket på venner, og så har jeg trykket på Deal B, og så har jeg trykket på bli med i game. Er du med? Så trykker jeg på continue nå. Skal vi se hva som skjer her. You are not allowed to join a group yet. What the fuck? Okay. Hvorfor får ikke du lov til det da? Sikkert fordi at jeg ikke er kommet meg ut på den andre siden av DC. Jeg har ikke kommet lenger enn deg nå. Altså White House på en måte. Ja, jeg har kommet akkurat til White House. Du har jo vært ute og lekt og kos deg. Jeg har ikke... Character customization, og så har jeg... Du begynte jo på ny, på en måte, du. Ja, man gjør jo det. Jeg glemte helt det. Spillet er jo litt annerledes enn betaen. Er ikke det kos, da? Jo, nei, kødder meg. Startet jeg på nytt igjen, jeg. Ja, du får jo ikke fortsette fra... Du får jo ikke fortsette fra betaen. Nei, ikke sånn. Jeg satt og spilte, testet litt i dag morges. Åja. Så... Ja, men da har du sikkert ikke blitt lagret. Det du nei, gjorde. Nei, ikke det. For jeg hadde jo drept alle, og så har jeg kommet liksom inn i The White House. Så ja. Skulle jo lagres da. Men ok, greit. Det tar ikke lang tid. Jeg bare kjører gjennom det. Jeg driver og surrer rundt for meg selv her. Ja. Seerne må ikke vente for lenge. Nei, men nå, jeg er straks klar her nå. Driver og gjør noe tull her med framingen. Hvorfor gjør han det? Okay. Det er sikkert for at det blir veldig... Altså, Discord bruker jo sinnssykt mye... Nei, det er ikke det. Det er ikke det i det hele tatt. Jeg vet hva det er. Skal vi se, er det den? Jeg lover dere, dette blir bra. Reach the White House. Jeg vet hva som er problemet. Så jeg må bare legge på en liten sånn der... Jeg liker den riflen man starter med, altså. Ja. Faktisk. Sånn, jeg synes den er digg. Sånn. Da kan jeg lagre det som en PNG der. Jeg vet hva som var problemet. Sånn. Var ikke det. Nei, det var det ikke. Så hvordan har dagen din vært i dag, Eivind, by the way? Vet du hva? Den har vært stille og rolig. Stille og rolig? Og litt grann fyr og flammer. Ok. Fortell meg hvorfor fyr og flammer. Har egentlig vært ganske greit, altså. Ja. Ikke så veldig spennende hverdag i dag. Ikke så veldig spennende hverdag i dag. Nei. Jeg skjønner. Så kommer spørsmålet. Fikk jeg til det å funke det jeg tenkte? Det skal være good. Jeg kom jo busen inn døra. Det er jo såpeglatt ut nå også. Det har jo snødd som pokkeren, og så har det smelta. Ja. Og nå er det så glatt at... Ja, det er kjempeglatt ute. Det er kjempeglatt. Så til dere som skal kjøre til jobb i morgen, så anbefaler jeg å dra typ et kvarter før dere pleier å dra. Ellers så blir det sånn kjempestor kø igjen. Men det er bare i Oslo. Ja, når det er snø, så skal liksom folk kjøre ekstra sakte. Ja, sånn ja. Jeg skjønner. Ok, image rotation, flip, sånn, lagre den som en ny, sånn,
Jeg har straks tatt alle sammen på gressplenen til Det hvite hus. Da er jeg straks på Det hvite hus nå om noen sekunder. Så da har jeg muligheten til å joine. Joina meg? Her går det unna. Det er egentlig veldig bra at jeg får satt der opp, fordi da har vi klart det eventuelt senere også. Ja. Hvis det ser... Ja, ikke sant? Fordelen med å bo i Nord-Norge. Takk for tålmodigheten, folkens. Utålmodighet. Takk for utålmodigheten, folkens. Det setter vi veldig stor pris på. Nå seiler du av gårde på andre siden av skjermen her. Ja, nice. Deilig det. Folk får ikke sett det, men du gjør det, altså. Ja. Du gjør det, skal vi se her. Men er vi snart på andre siden av skjermen? Hvordan føler du med det, Eivind? Hvordan jeg føler det? Jeg blir sjøsyk akkurat nå. Jeg skjønner. Skal vi se her. Der, ja. Nå seiler vi av gårde. White House discovered. Det er egentlig bra at jeg gjør det mens du driver og kjører gjennom introduksjonen, ja, altså, på en måte. Ja, altså jeg var ferdig med den første introduksjonen på begynnelsen der, når han blir angripet av de folka og sånt. Ja. Så det jeg gjør nå er at nå har jeg bare pløyd meg gjennom og kommet meg til Det hvite hus. Ja, ikke sant? Se her nå! Sånn, boom! Se det der, ja. Der, vet du. Hei, alle sammen. Kan dere sammen. Se Eivind igjen, så sånn blir det muligens fremover hvis vi streamer, og det er fra mitt perspektiv å spille noe co-op. Ja, ikke sant? Skal jeg ned her? Det er ganske greit. Nå kan man ikke se hva jeg ser, da, men... Nei, dessverre. Men det er et steg i rett retning, for så vidt, at ting blir bedre. Ja da, det er klart. Og dette er egentlig ikke noe stress for PC-en min å kjøre heller, så det er greit. Ok, dette her er litt rart, for at jeg spilte jo i stad, ikke sant? Og da fikk jeg noen kneepads. Ja. Og så nå har jeg startet på nytt igjen. Så har du ikke kneepads da? Og, jo, jeg har dem fremdeles. De jeg to fikk i stad. Ok. så nå har jeg dobbelt opp, men det er greit det, altså. Og de var faktisk dårligere stats også. Så du har noen iPad som er bedre stats? Ja. Nå skal jeg opp og snakke med en sånn dude opp i andre etasje på White House. Tror jeg. Faen skal jeg nå. En ting som jeg lurer på om jeg skal gjøre er at om jeg skal begynne å spille ting med VSync på når jeg streamer. Jeg har ikke lyst til det. V-Sync forhindrer jo at du får en del screen tearing, men det legger etterslepp på skjermen. Ja. Trine sitter og spiller selv, ja. Skal vi lage oss en klan? Recruit Grace Larsen trenger jeg for å lage en klan. Ja. Grace Larsen. Larsson. Hva om jeg prøver? Skal vi se. Vi prøver å sette på V-Sync. La oss se hva som skjer. Kjennes det like bra ut som V-Sync? Ah, det ser i hvert fall bedre ut. Prøv å prate om der Manny Ortega. Er det placebo jeg driver undersøker nå? Jeg er ikke helt sikker. Vi prøver å se hvordan det går. Authorization granted. Please stand by.
Intelligence system analytic computer reactivated. Okay. Skill systems operational. That was the last step to getting Isaac fully restored locally. But we have a ways to go before we can celebrate. And a missing agent to locate. Continue your sweep of the complex. Skal bare gjøre noe med skjermen min her, da. Ja. Gjør det. Hostile radio intercepted. Jeg vet ikke hvorfor jeg er i windowed modus. Looking for someone? Who is this? How are you on this channel? Friend of yours gave me a real nice wristwatch. Sånn, greit. Skal vi se her. Hvor lenge har du egentlig streamet nå, Danny? En, nå har jeg streamet i to timer. Ok, ja. Ha en god stream. Skal jeg bare snakke med han Coop Dennisen? Ja, det har jo ikke jeg gjort enda, så det må jeg sikkert gjøre også. Jo da, det var han du snakket med for å få det skill-greiene. Og var det det? Ja. Ok, jeg er litt usikker. Nå burde vi ikke få noe screen tearing i hvert fall. Så det er greit. Her er det noen gærninger. Jeg gleder meg til du kan bli med og slåss med gærningene, Eivind. Ja, vet du hva? Det blir dritgøy. Skal vi se her. Trine, hun sa du kjøpte en feil drone. Skal du kjøpte feil drone? Healing drone? Ja. Men jeg kan sikkert gjøre det også. Hvilken er det, ja? For den jeg har brukt, det er jo den dronen du kjøpte. Ja, fordi den kan du ta ut, og så kan du få han til å angripe fiender. Blant annet. Den er ganske kul. Og så er turreten er også veldig kul. Og så er han død. Så kan han angripe den andre. Spennende. Den healing-greia, trygg. Er det noe kul å ha, da? Kan du ta kupen der? Kan du jobbe med han, så kan jeg bare jobbe meg videre. Start med turreten, ja. Efter den nok. Åja, jeg må holde den igjen. Ha en god stemning. Her er det sykt mye som skjer. Nå er jeg jo nede i... Nå har jeg ikke armor igjen. Oi! Æsj! Der kom det en liten forbanna bil. Det var jo kjempebra. De driver jo å sende biler på meg, greier. Det er ikke greit! Så er det perks, ja. Ok. Skjønner! Sitter Trine og spiller det selv, men det er greit, da. Det er greit. Det er sånn vi liker det. Oi. Hey guys, I'm still willing to deal, but you better decide fast. I don't know how much more this dude can take. This dude? She's goading you to try to make you reckless. Just stay focused. Jeg er kjempefokusert. Jeg er ikke så veldig fokusert, tulla. Jeg ser ingenting. Siktet mitt er helt ikke der det skal være. Hva er det som skjer nå med siktet mitt? Er det effekten av der døde jeg? Skjønner. Jeg kan respawne. Var det effekten av den røyken som jeg nettopp sprang inn i, at musa mi bare ikke ville kooperere? Restock. Sweet. Spørsmålet mitt er, trenger jeg bedre våpen kanskje? Den er jo dritbra. Ok, vi prøver. Sånn, da har jeg fått et oppdrag som heter teatret. Ok, hvorfor gjorde jeg det? Det var ikke det jeg ville gjøre, jeg ville ha... Det er så lite fullout-våpen her at jeg griner på meg. Det var ikke greit. Det er faktisk ikke greit. Hvorfor er du bak sånne her ting da? Kom deg frem da. Der ja, takk skal du ha. Nå må vi se. Vi må finne ut hvor vi skal gå igjen da. Dette tror jeg ikke er bra.
Du er bak noen greier. Det kontroll man bruker for å skifte side på, skjønner. Nei, det ikke det heller. Sånn, har du det. Hva som er igjen da? Man kan... Ok, man kan dive også, ja. Det visste jo ikke jeg før nå. Det er greit for meg å vite. Du er nede, du er nede. Er det shift? Ja, det er shift! Det er det, søren meg. Tusen takk, Trine. Nå er jo jeg helt på bærtur. Ok. Find agent Espinosa. Yes, yes. Very nice job there. Kaster en granat bak her. Blir ungdommen glad. Skal vi se her. Nå tror jeg straks kan joine deg. Så bra. Hvor mange threats har vi? Vi tar kuka ned. Kan vi ta Q på deg? Supert. Kom da. Treffer ingenting, men det er greit. Å, hjelpes. Skal vi se, kan jeg joine deg nå, tro? Nei, jeg tror ikke jeg kan joine deg mens jeg er et oppdrag. Ikke midt i, kanskje? Nei, kanskje ikke det. Det kan jeg kanskje ikke. Jeg er litt usikker. Oi da, du, nå døde jeg med en gang. Hva skjer, Agerholt? This is not Cisco aim. This is not 165 frames nå. Hvis jeg prøver shift F2, kan jeg ta friends? Jeg kan joine deg. Jeg har prøvd å invite deg til game nå. Har du det? Yeah. Der ja, da fikk jeg invites. Kan du da hoppe inn hos meg? Skal vi se. Shift F2. Venter jeg spenning på å se hvor det kommer fra. Sånn, det er i hvert fall der, ja. Der blir det loading her. Ja, se. Kommer det, vet du. Another agent is now in your group. Jeg synes at CSGO... Oi! Ja, det er dobbelt her. Der er du, vet du! Hei, hei! Sjekk barten min, da. Fancy ass mustache. Du må så jeg lyse. Jeg må ta skru av... Skru av streamen. Jeg må ta skru av den der... Litt den... Sånn. Du må snu deg rundt, så jeg kan se barten din skikkelig. Ja, der kommer en sånn GPS-tutorial her. You can toggle blablabla, oh, ja. Settings blablabla, bla, bla, bla. GPS, blablabla, blablabla. Ok, jeg ser. Der er du. Titt hei. Åja, oh, det er... Åja, oh, ok, sånn ja. Det er det du mente. Mm. Det er in-game voice chat. Ja. Hvordan skruer man av at det kommer automatisk da? Det går inn på... Audio, disable. Audio, ja. Også ned. Push to talk. Der, ja. Skru på push to talk. Ja. Jeg bare tar microphone enabled. Sånn. Oi da, oi da, oi da, oi da, oi da. Du må også gjøre det. Jeg hører deg dobbelt. Ja, jeg skal gjøre det. Jeg er downed. Vi ble angrepet.
Sånn. Bare skru av mikrofonen. Da det push to talk. Oh, ja. I'm being revived. Jeg gikk ned som et skudd, ja. Ja. Came to the wrong place, fool. How about you, see about that? Skal se da. Jeg level 2, så... Der er... Kan hende få litt problem. Oi, der ble jeg ned igjen! Død igjen? Ja! Yes, man. Jeg skjønner ikke hvordan jeg døva så fort. Jeg respawner veldig fort, da. Jeg dreper en level 4, ikke noen stress med et level 1-våpen. Ja, faen, det kom igjen til her. Klarer jeg? Du klarer jeg? Jeg respawner et sekund. Nå er jeg med straks. Sånn. Cool. Her er jeg. Nydelig. Det er mye loot da. Nå er det mye loot. Bør jeg kanskje... Åh! Han bak deg. Det er så. Bra. Jeg så han på kiddesynet mitt. Jeg ser ikke noe loot der. Jeg er så sykt med folk. Se der da. Hva var granatknappen? G. G var det. G på granata. Granata! Du, det kommer farlig nær her. Jeg skulle gjemme meg, det var det. Jeg skulle ikke stå opp. Ta så skyt på hodet på den fyren her. Nå er hjelmen av. Han har tatt skade hvis du skyter ham på hodet. Jeg vet ikke hva jeg kastet ut. Hvem er det du som skyter? Jeg kastet turretene. Kastet ut turreten? Ja, på han, så er det en som driver å skyte på han nå. Han er død. Nice. Er en ny fyr. Der kom det en granat. Oi, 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 oi. Kan jeg kontrolle over deg? Jeg lurer på om jeg får loot her, det gjør jeg jo. Jøsse navn. Hva slags gærning er det her da? Skal vi følge etter han? Nå skal vi drepe den da. Yes, sir. Her da. Sweet! Jeg vet ikke om det er død. Får jo ikke noe loot av han her. Han har jo sykeste belte som kommer ut av siden her. Dæven. Så er det en liten lootkasse her. Hva fikk jeg? 24 water da. Kjekt å ha alt det greiene her, sånn du kan gi bort til settlements og sånt. Ja, den ser jeg. Masse sånn scrap og litt sånn forskjellig. Kan jeg ta med meg den turreten? Det kan jeg ikke. Nei, det er den der one use, så må du respawn etter hvert, tydeligvis. Ja. Hvor skal jeg nå da? Skal vi hit? Ja. Open shutters! Hello, it's me! Is that me? Restock, over her. Ok. Jeg kan ikke bruke den. Jeg har 90 sekunder, så kan jeg bruke turreten min igjen. På toppen der er det en fyr. Åh ja, ok. Oi, der falt en kar ned fra taket, gitt. Er du friendly? Ja, tydeligvis. Nei! Du, nå er jeg skikkelig forvirra. Jeg er så forvirra. Kan se en granat bak her, ja. Oi, hjelp! Nei, ikke noe mer armor i hvert fall. Oi, en bil. Tar den du.
Da er vi superkonsentrert her, folkens. Men det blir fort sånn. Oi, der kommer en granat mot oss. Oi da! Nei, det går fint. Ikke mye skade. Kom enda en bil her. Heldigvis så tåler ikke de bilene så veldig mye. Jeg har veldig lite helse igjen da. Vær så sykt lav. Her er det. Kommer en granat til her. Han lander foran oss, det går fint. Siste mann er bak der. Sånn. Bra. Let's go. Nå har vi en del, nå har vi litt rann eller ute i hvert fall. No respawn zone. Don't die here, and then you're out. Ja. Jeg har ikke noe loot her, bortsett fra de to stjernene som kom her. Ja, ok. Nei, jeg fikk en loot. Ja. Interessant. Jeg har fått ganske lite loot. Jeg har fått veldig lite loot. Åh, en ting jeg ikke har sjekket er om spillet her er streamer mode. Det må jeg bare sjekke med en gang. Jeg tror ikke det er streamer mode. Jeg bare håper ikke musikken er... Jeg regner ikke med det. Nei, det er jo det vi trodde når vi streamet Trails Fusion. Nei, Trails Rising. Ja, men der var det jo In Flames og hele pakka da. Jo, jo, men... Videoen var jo ikke tilgjengelig. Videoen, jeg fikk til å laste ned videoen, men du får ikke til å... Se videoen i ettertid. På grunn av. Ja, sant. Den er ikke tilgjengelig på YouTube lenger, liksom. Såpass, ja. Eller... Den er tilgjengelig, men du får ikke sett den. Den ligger. Ja, jeg så det. Der fikk jeg grønn loot. Yay! Ja, yes, sure. Boom! Endelig! Oi, det er en sniper Ja, det er jeg. Det er hun vi skal ta ut. Tactical Vector. Ok. Men hva var det som skjedde? At hun dama vi følte nå, har hun backstabba oss, eller hva? Jeg er litt usikker hva som har skjedd der, egentlig. Hvor kommer det... Ah, ja, så her, ja. Jeg må bare sjekke om jeg kan få den da. Oi, bil. Oi, jeg er nede. Du bedre meg. Nå er jeg nede også, faktisk. Ja. Det gikk ikke bra. Oi, der gikk kameraet mitt ut også. Alt bare døde. Men vi prøver igjen. Jeg går inn her, ja. Vet du hva, vi tar en litt sånn mer stød. Skal vi ta en litt roligere rute, kanskje? I stedet for å kaste oss... Nei, tror ikke den restarter seg. Den startet fra der vi slapp. Jeg tror vi har fortsatt i... Nei, vi har nye fiender. Tror vi, da. Kom med deg, kom med deg! Jeg må springe. Jeg har kjempelite liv. Jeg er død. Jeg er nede. Seriøst? Hvordan gikk det så gærent? Jeg føler han ikke traff meg. Nei, det er bare ta tida. Jeg kan respawn. Nei, jeg can't respawn. Du kan ikke. Du må faktisk komme og respawn meg. Du kan ikke det. Skjønner. Ja. Oi da. Ja. Da begynte vi begge å brenne. Skal jeg se hvordan stopper vi den? Ja, ok, greit. Du var jo fortsatt i brannen. Ja. Vi får prøve på ny. Ja, da er vi igjen. Nippon was killed. Ja. Not cool. Det var faktisk noe som heter Synced View som var litt kult. Og det er ikke her vi skal gjennom. Oi, det var feil vei da. Ja, det var det jeg fant ut. Ok, vi må bruke disse special-tingene våre litt bedre, tror jeg. Ja, så må vi prøve å ikke være så åpen. Prøve å se hvor de kommer fra, være litt mer...
Kom igjen, kompis. Sniperen borte der. Det gjemmer seg noen bak noen pappesker. Det noe? Jeg tror det, kanskje. Smart, da. Hva med du, da? Der, ja. Helt der borte. Kommer nærmere hun også. Du, nå du langt foran her. Ja, jeg løper. Shit. Det hun som skyter det. Den der dama. Jeg er redda. Takk. Jeg kom meg bortover mot deg. Ja, prøv å gjøre det. Du er bak konteinerne her. Hvis du klarer å komme her litt sånn sikkerhet, så kan jeg røste deg straks. Ja. Ta ut den ene her. Jeg har en sånn her liten sånn der Capitol Hill som driver og henger bakpå sekken min. Jeg så det. Det kommer en bil. Bil. Ja. Ah, ja. Han døde sånn. Først. Kult. Takk. No problem. Det å prøve å treffe i huet er jo det som hjelper. Her kommer en bil til. Tåler mye der. Vi har ikke flere fiender utenom hun der. Tydeligvis ikke. Hun er nesten nede på armor hvis vi treffer av huet. Sånn! Nydelig utført! Shade Network. You did good. I'll see you around. I hope she suffered en fikk hodeskudd som avslutte. Meet me back at the White House. I've got some new intel I want to share with you and Manny. Ja. Ja, liksom, hun lidde ikke. Vi skaut av huet, liksom. That's it. Det var det vi gjorde. Ja, ikke sant. Ok, men da har vi gjort det. Hva er det bare? Jeg fikk en... Nei, jeg veldig desorientert, for jeg har jo ikke kommet så langt til dette her. Jeg har egentlig ikke oppdaget dette området. Jeg har jo bare vært på det hvite hus. Sånn sett, ja. Jeg skjønner. Oi, hagle, ja. Kanskje jeg skal begynne å bruke hagle? Trenger en AR? Jeg gjør det. Nei, jeg lever vel 3 allerede hit. Ser man det? Nei, ja, greit. Da bruker vi hagle og single-shot rifle. Ja, greit. Ja. Det er låt om en little gun. Au! Oi, du fikk faktisk blod. Nei, det gjorde ikke det. Det var... Your tattoo. Se, okay. F til open. Rett igjennom her skal vi. Driver å lage lyd der borte. Ashen Knight. Spørsmålet mitt er om man kan faktisk gå her og komme seg ned inn i midten. Eller det var jo der vi var. Stemmer det? Det er her det. Ok, skjønner. Da skjønner jeg litt mer hvor vi er. Skal vi se hvor du gikk den veien, da? Ja, rett frem. Towards our objective. Pistolen er bare 11 kuler. Hadde ikke noen andre mer kuler, jeg er litt usikker. Tactical 48 hours backpack. Hva er det den gjør? Varer den bare i 48 timer? Er det det som er? Etter 48 timer så blir den kapitsen. Forsvinner den? Ja. Vet ikke. Tviler på det, da. Har det noe å si om man prøver å jakte i spillet? Tror ikke. Jakte, tenkte du på dyr, liksom? Ja. Nei. Nei, jeg tror ikke heller. Jeg ser for deg at kameraet ditt bruker muligens feil lukkerhastighet.
Ja, det gjør den. Hva er det? Hvorfor driver de og slåss mot hverandre? Kommer og venter deg. Jeg så det. Det jo ikke bra. Oi da, oi da. Så. Hvorfor driver de og slåss seg imot? Imellom? Jeg vet ikke. Skjønner ikke. Hagle her var bare god for close combat. Han gir ikke noe skade fra lang distance. Lang distanse. Skyter kjapt da. Jeg hørte dette. Skal være en til, der er en fyr. Ja, der ja. Natta! Jeg vet ikke helt om jeg likte den hagla. Hva skjer hvis jeg, vet du hva som skjer hvis jeg sletter denne karakteren her, og så starter på nytt igjen, om jeg får alt det samme som jeg har fått Nei. Tidligere? Da må du nok begynne helt fra starten av. Ja, men altså, jeg tenker på sånn der special stuff som vi får med. Åja, oh, sånn ja. Shift F2, Club Rewards. Jeg vet ikke. Jo, kanskje det kommer, det er i kontoen din, tror jeg. Nearby Echo Detected. Nearby Echo Detected. Her borte, her jeg er. Du må også ha Crafting Materials. Interesting. Echo, nearby. Hva er det du gjør nå? Hører på deg igjen her. Oi. Oi da, hoppet du ned da. Ja, loot crate. Ja, så da. Electronic device detected. Skal du bli med å åpne? Ja, jeg kommer. Oi. Det ser litt vondt. Det må være vondt da, det er jo 4,5 meter. Det er det som ødela kneet mitt. Så er det noen mobile device her inne. Og en lås som vi skyter opp der. Ja, vi kommer ned igjen. Så en eske. Interesting. Hva er sånn eske? One body armor. Ok. Fikk vi kanskje noe bra stash? Det er en eske tilbake her også. Er det? Hmm. Ja, men den har jo jeg tatt. Ah, ja, ok. Så du får vel ta den du også. Tror jeg. Og lurer på meg, jeg skal gjøre spillet litt lysere. Det er vanvittig mørkt spill. Good luck. Sånn, 115. Ja, det ble ikke så veldig mye lysere, men... Let's go back to Capitol, hvor vi skal. Skal vi se. Meet up with Division Coordinator. Dit skal vi nå. Her er det sjukt mye finere foran her. Vi kan også fast travel også. Ja, men da mister vi all moro. Det er helt riktig. Sånn. Bør det være noe mer her nå? Is there anyone here? Litt usikker, litt usikker. Noe stasj her da, dere? Nei, jeg tror ikke det var noe stasj her. Jo, der var det stasj. Okay. Der er jeg vår. Når du luter det, så får jeg opp en sånn beacon. Ja. Da slipper du å gå bort og åpne opp. Et eller annet 9000, og jeg har experience points. Er det det der? Jeg trenger 9000 experience for å gå til level 9900 for å komme til level 5. Det er masse folk på gata ved siden her, på høyre siden. Det er sånn granat for dem, skal vi se. Der er det. Ok, shotgun to the face!
What you gonna do about it, huh? Send en bil til hus. Oi da. Ah, nice. Shot it to the face. Ja, hun launchet en bil og sendte etter oss. Master ut overalt. Jeg har lavt batteri på det, på, hos deg nå. Ja, det er det. Jeg kan faktisk se det. Ja, jeg ser det, altså. Den biper en sånn rød liten sånn her over deg. Jeg tar og bytter når den blir sort. Ja. Så jeg får juice ut. Nei, jeg har brukt alt juicet. Optimalt. Use all the juice. Føler du det er en ting som du trenger å egentlig være redd for? Hva da? At du ikke lader batteriet skikkelig hvis du ikke bruker det helt opp? Nei. Jeg tenker ikke så veldig mye over det. Men det er det beste, å bruke beste måten å bruke et batteri på. Ikke nå lenger. Er det ikke det? Nei, nye, altså... Det er en grunn til at du kan bare lade mobiler, støtlade mobiler, uten at det har noen påvirkning på hvordan de batteriyter. Ja. Nice. Ja, det her slår jo helt an. Jeg har hagleskudd på deg. Tok vi over den her? Nei, en til der. I hvert fall. Her er. Kommer det flere? Ok, ok. Kom her. Det var jo ikke troff. Nå treffer jeg ingenting her. Oi da, oi da, oi da, oi da. Han. Åh, gud, jeg ble helt overkjørt her. We're done here. Er det ikke noe man skal slippe ut for å ta over den plassen her eller noe sånt? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det var i hvert fall disse hostages-folka som vi redda. De var jo fanget av de folka i sted. De var der, så bare dro de ut pistoler og begynte å skyte med oss. Ja. Du kan drepe det. Ja, ja. Men den kan ikke lute dem. Nei. Ikke skinne eller noen ting. Du. Det hadde jo for så vidt vært litt kult da, men... Ragdollen på den er jo helt på hver tur. Men, men. Nå er vi i det hvite hus. Ja. Vet du hva jeg har lyst, på? Mm. Jeg er litt sånn fan av sånne der gamle, sånne der... ancient Aztecs og Mayan og sånne type ting. Ja. Så jeg sitter jo støttet stadig og søker opp diverse dokumentarer på sånne her tapte sivilisasjoner og sånne type ting. Ja, kult. Ja. Jeg har lyst til at de skal lage flere sånn Atlantis-baserte spill. Tomb Raider er jo veldig kjent for det. Mm. Ja, ikke sant? Det har faktisk vært dritkult. At du kan utforske tapte sivilisasjoner og sånne type ting. Mm. Kommer sikkert en sånn Assassin's Creed da, vet du. Ja, ja. Jeg har jo ikke spilt gjennom Origin enda. Nei, du har ikke det enda, nei. Night Staff Upgrades. Jeg tør ikke gå inn i pyramidene. Det ser så creepy ut. Det er dritfett der inne. Så jeg har vært inne i mange graver, men jeg har ikke rundet enda. Jeg tror jeg er ganske close, egentlig. Hva er det du gjør? Jeg driver og ser på sånn tutorial co-op scaling. Du kan donere ting. Ja, det er projects der. Ok, donere. Ah, men noe jeg ikke har forstått helt. Stash, hva er det for noe? Stash, det er et sted. Stash? Ja, jeg vet ikke om det er et sted der du kan på en måte lagre ting du ikke har lyst til å slette på en måte, kanskje? Ja, det er på en måte inventory bare i basen.
Akkurat som det det. Ja, du har jo flere spill som har liksom Resident Evil 7 da, hvor du lager ting i sånne der crates eller sånn bokser rundt omkring, og så kan du gå til en annen boks og plukke det ut der. Ja. Akkurat som et bank for tingene dine. Ja, ikke sant? Agent. Ah, ja. Thanks to your hard work, we've been able to make some critical upgrades to the base of operations. Det samme kommer på meg også. We've restored access to the city's CCTV cameras and updated our maps of DC in the situation room. The mess hall has proper food prep and cooking equipment. Comfortable places to sit and have a hot meal. Giving the staff a place to relax has boosted morale. We're getting an influx of food, water, and medical supplies. Some of these will remain here to create a stockpile. And the surplus will be redistributed to civilians in need. It's hard to believe we have a surplus of anything right now. The White House is coming back to life. Keep up the good work. Vi må fortsette det gode arbeidet. Fantastisk. Ja, det han som de her, jeg skjønner, ja. Viktig. Nå kan jeg oppgradere perks. Jeg har 12, nei, hva er det jeg har da? Jeg vet ikke hva jeg har. Armor kit er jo kanskje greit da. Jo, ok, jeg skjønner. Armor kit. Requires level 30. Ok, så jeg har mye greier jeg kan oppgradere. Jeg skjønner, jeg skjønner. Stash increase stash storage by 20 slots. Headshot accolidate. Hva enn det betyr. Tar den, ja. Multikill accolidate. Ok. Skal se, skal jeg selge masse stash til han karen her? Du kan få attachments, ja, ok, sånn. Du, unlocker muligens attachments, jeg skjønner ikke helt det her. Jeg veldig usikker på hva jeg gjør, men jeg gjør et eller annet. Jeg tror jeg gjør noe riktig her. Optics. Ja, det du gjør nå er at du oppgraderer, altså, du husker når vi spilte Far Cry, når vi fikk sånne perks, perkspoeng, ja. Så oppgraderer du på en måte muligheten til å ha mer ammo-kapasitet. Jo, det er greit, men jeg skjønner ikke hvorfor jeg må oppgradere muscle og... Sikkert fordi at da blir det mer... Nei, vet du, jeg tror det, men jeg kan... Jeg får muscles, jeg vet ikke. Nå, kanskje... At muscle blir da mer... Bedre, kanskje? Bedre stats på det når du først får laget det, jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. Jeg har faktisk ingen anelse. Men i hvert fall, nå deler jo du server med meg, så det du ser, det ser jo jeg. Men når jeg da går tilbake til singleplayer, så blir det annerledes igjen da, tilbake. Får du progresjon som vi gjør her tilbake til deg, tror du? Nei, det får jeg nok ikke. Eller at jeg har gått opp i level og sånt nå, det har jeg videre. Og cash og det jeg har solgt og så videre og så videre. For hvis jeg nå tar, skal vi se, jeg må jo prøve å selge sånne ting jeg ikke trenger her, vendor. Jeg skal selge noen våpen her av våpen. Oi, vent litt. Kanskje jeg bare sjekker ut karakteren min. Har jeg noe bedre armor? Oi, den er bedre, vet du. Den er bedre. Here you go. Best gear in the city. Come take a look. Jeg ser Trine skriver, det der er attachment til våpen, så du kan... Craft. Skjønner. Tror jeg. Jeg satser på at jeg skjønner det. Hvis jeg går for eksempel på den her da. Så har jeg nå montert et sikte. Ok. Jeg har long under barrel grip. Ok. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Men det er greit. Hvis du skal crafte, så må du i hvert fall... Ja, du er på crafting table, det. Jeg er jo vendor. Nei, det er det ikke. Så. Nei, det er ikke det. Vendor er det på. Crafting table er inn her. Nei, skal jeg se.
Jeg har lyst på en bedre rifle. Jeg kan vise deg et crafting table her. Jeg har lyst på en fullauto-rifle som jeg kan bruke. Nei, det var ikke her. Man kan kanskje gjøre noe for at du skal ha muligheten til det. Med mindre har flyttet seg? Ja, enten så har det flyttet seg etter betaen, eller så må du bare gjøre noe oppdrag for å oppgradere det området der. Ja, det er mulig. Det er ganske stort sted, altså. Jeg prøver å finne det ovale rommet, men det finner vi ikke. Nei, jeg tror ikke du har tilgang til det. Mm-hmm. Regnes med at de har jo flere rom her som ikke er clan quarters, offline. Hva da? Har du ikke vært i det hvite huset før? Nei. Hæ? Ok, da. Hæ? Har du kanskje? Ja. Oi. Jeg har til og med møtt. Nei, jeg har ikke det. Men jeg sitter på samme sofa som Barack Obama da. Det er kult. Ok, første sofaen til høyre. Først til høyre når du kommer inn er crafting bench. Er dette crafting bench? Nei, det er vendor. Hva kan jeg kjøpe her da? Agent. Sikkert det samme, er ikke det? Jo. Ja, det får du. Det er veldig sant. Kan selge den, ja. Selge den maske der, selge den greia der. Så du meldingen på Discord? Nei. Sendte du deg melding nå? Ja, for 2-3-4 minutter siden. Åja, nei, jeg har ikke sett det. Fordi du fyller hele skjermen min på Discord. Åja. hvorfor vil ikke ting connecte? Connection problems. Vent da. Er det Discord du sjekker nå? Ja, på telefonen min. Skal jeg se her. Ja, sånn ja. Ja, nei, vi fortsetter litt til. Hvis du... Ja da. Den tar vi bort, den selger vi. Selger vi den. Selger alt utenom kneepads. Kan man kjøpe kneepads? Ja, hos vendor. Nei, det kan jeg ikke. Men ikke akkurat nå. Den shoppen oppdaterer jo seg. Ja. Annenhver dag, eller noe sånt. Vil jeg ha bedre, Aimee? Jeg får bare... Nei, jeg gidder ikke. Ja, men det får vi ganske fort. Ja, det var liksom det. Ja, det var. Ok. Nei, hovedengangens første huka til høyre. Er det her? Dette er ikke crafting... Dette er ikke crafting mansion. Nei, jeg tror hun mente det inn her, og så til høyre. Nei, venstre. Nei, høyre sier jeg tydeligvis. Dette er høyre her, vendor. Det er ikke noe annet hovedengang, nei. Det ser sånn, greit. Jeg liker at det er mye detaljer her. Ja, ganske mye kule detaljer her. Mulig det er venstre her, Quartermaster. Det er det heller ikke. Først så går man jo inn hovedinngangen, Trine. Først så går man jo inn i hovedinngangen til det hvite hus, og så går man til venstre, ikke sant? Og så går man til venstre igjen. Er det ikke det? I det første rommet til venstre. Tydeligvis ikke. Ja, men jeg tror du må gjøre et project først, kanskje, før du åpner den opp. Er det noe, men... Det er mulig at man skal gi bort et kneepad til hudama der oppe, tror jeg. Jeg vet ikke om det er i... Om det bare var i betaen. Hun der er der, ja. Er det projects? Vi kan jo utforske. Jeg har no projects available. Electronic device detected. Hvor er det? Der, ja. Ute i balkongen der. Electronic device detected? Driver du vaskere hvite hus? Hvor er det hvite rommet, det ovale rommet ville vært, egentlig, da? Det lurer jeg på. Det ovale rommet. What's the latest? Has he decided Russia's responsible after all? No.
Ja, ikke sant, Seinar? I swear, I'm not. A heart attack got him an hour ago. They couldn't revive him. Shit. That means that Mendez is in charge. Is that all you can say in a time like this? It's all I can... Jeg driver og hører på sånn greie. Ok, vi går inn hit. Enter. If I can't get more pieces from the toy store, I'm not gonna be able to finish my fucking map. All right, Manny. Nå blir du spoilet. While the sheriff here was busy waking up Isaac, I kicked in a few doors. Er ikke dette hvite rommet, eller det ovale rommet? Anything useful? Kanskje. I know where we can find out where the cure was sent. The capital? We can't get past those defenses. Not yet. But once we reconnect to our satellite network and get the main shade node online, we should be back at full strength. Then we'll be ready. Okay, well, in the meantime, we have intel President Ellen survived the crash. He's being held by one of the factions. Locating him should be a priority. Oh, fuck that. There could be another major outbreak anytime soon. Fick that, apparently. We don't need some politician. We need that cure. We might need him to access it. It'll be somewhere secure. All right. Let's see what we can do. Du ser dette samtidig som meg også, ikke sant? Ja da. I don't know whether to be flattered or offended, Manny. Litt usikker, Einar, men det er ikke så lenge vi kommer til å fortsette sånn alt for lenge, tror jeg. Nei. Tenker vi er veldig... Veldig, veldig snart. Veldig mye å gjøre her. Nå er det super mye å gjøre. En ting som jeg lurer på, som jeg må finne et sted, det er om... hjelp. Ok. Vi har tre main missions. Vi har masse side missions. Alt dette er jo... Her er main mission. Det står på det. Side mission. Side mission. New safe house. Ja, det er safest der oppe også, ja. Level 30 er jo det høyeste nivået i spillet, ser du som. Ja, det er det. Så er det endgame. Det er da det begynner å bli kult. Når du er level 30, når du er liksom på høyeste levelen, det er da ting begynner å ta av da, i det spillet. Ja, jeg skjønner. Ok. Og så har vi jo, det er det blå ikonet her, det er jo Dark Zone. Det er sikkert, jeg vet ikke om du har snakket om dette her tidligere. Nei, jeg har ikke snakket om noe særlig. Nei, det er jo Dark Zone. Det er jo da et PvP-område. Der alle er mot alle, egentlig. Yeah. Bortsett fra dem som er i team. Og der er det fullt mulig å få mye bedre loot, da. Litt mer sånn... Yeah. Hva heter det? Sånn rare og epic og legendary. Sånn type ting. Som det heter på Anthem. Ja. Yeah. Vi kan gå på den der. Level 8, never mind. Vi går ikke dit da. Hva med der? Level 6, det er heller ikke greit. Må gjøre side missions da. Ja, vi kan ta den nærmeste side missionen da. Den der? Vi kan starte der. Jeg tror jeg har markert noen greier. Ja. Ok, bring it back to the White House. Da går jeg ned da. Det er et spill som det tar... Hæ? Hæ? Du har valgt en dame som vanlig. Ja. Jeg har valgt en dame. Ja. Se på den lille Capital Hilden min som driver bak sekken. Oi! Hvordan fikk du tak i den? Jeg spilte betaen. Oh, ja, ok. Da fikk du tak i den. Jeg skjønner. Jeg skjønner. Ja. Klarte å ha et UL med PC-en, så måtte finne iPaden. Korruptriver mistet hoveddisken min og startet opp bare krasjer. Feels bad. Oi da. Det er ikke greit. Vi holder ikke på så veldig, veldig mye. Jeg kan tenke meg vi kan ta det sideoppdraget her, så avslutter vi. For denne gang. Oi, her er det ting som svever i... Se med det. Oi, så der da. Ja. Yes, no. Jeg har lyst på et annet våpen. Jeg tror jeg går på den. Ja, du er uendelig pistolkuller. Ja, det var det jeg fant ut det også. Jeg liker ikke den token her. Jeg ser jo ingenting. Suppressor. Her er i hvert fall mye action foran oss. Ja, jeg kommer straks. Kan jeg faktisk få noe bedre her? Nei, ok. Jeg har det jeg trenger, tydeligvis. Jeg har det jeg kommer. Jeg kommer!
Jeg kjem! En videooppdatering og komplett PC gikk ikke rett sammen, virkelig. Det skal jo ikke være noe problem med det. Og du i full fyr og flammer, du. Ja da. Tatt ut alle sammen? Ja, en til. Hvert fall. Hun dør nå. Hvor det da? Er det noe flere nå? Jeg vet ikke. Ja, det masse folk, ja. Oi da, så her, ja. Det Skjoldmann! Hva det? Siktet gjør jo ting litt mer nøyaktig, det jo ganske nice. Oi, hjelpes du, nå jeg nede. Du, der var det ikke greit. Åh, jeg nede, altså. Stem bleeding. Kan vi bli revivet, man tror? Av teammates? Vi kan bli revivet av andre spillere. Det er rart at ikke vi har møtt på noen andre spillere her, synes jeg. Ja, hvis den der fyren der kan komme, hvis hun der dama får til å revive meg, så blir jeg veldig glad. Kom av dama! Ja, kanskje det. Den blir jo skutt fra flere kanter her. Hvis jeg klatrer meg mot en friendly, kanskje det går. Klatrer meg mot en friendly, faktisk. Du er nok litt mer opptatt av å gjøre ting enn å hjelpe deg, tror jeg. Nei, nei, kom meg til. Jeg får det til. Don't worry about it. Nei, jeg tror de drepte begge to, ja. Nå har jeg kjempelite tid! Jeg har kjempelite tid! Nvidia-oppdatering og komplett PC gikk ikke helt sammen, nei. Æsj. Åja, F for respawn, ja. Gape spawn. Vi får respawn point. Kan jeg respawn på deg? Nei. Nå kan du det. Åja! Åja, se her, ja. Hvordan kan jeg respawne for deg? Jeg skulle kanskje ventet med å skyte, ja. Oi. Ja, men det går fint. Skjøt den i hånda. Skjøt den i kneet. Bommer alt her. Han døde jo nylig. Skjøt den i hånda. Nice. Oi da. Jeg blir jo tar jo masse skade her. Det er sjukt. Bra. Prøv å komme en litt nærmere av fyren her. Kan ikke prøve å kaste en granat på han. Ok. Granada! Der. Ja, begge da. Det var vel det? Ja, vi skal inn her oppe. Er det her vi skal? Ja. Kjører vi på. Skal jeg ta frem hagla mi? Gjør det. Hagla? Kan jeg montere noe på der? Jeg kan montere sikte på den også. Det var restock her, ja. Ok. Sånn! Let's go! Skyter du låsen? Ja. Må det for å komme inn. Nei, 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 nei. Somewhere below me. Ja, stemmer det. Skal ned en heissjakt, tror jeg. Under the sea. Jeg fant den. IT-ansatt på jobben sa at når du laster ned fra Nvidia sitt program, og ikke rett fra nettet, kan den laste ned feil som ikke er kompatibel med andre komponenter i PC. Ja, du må jo ha Nvidia Experience. Nei, men det var det jeg mente, at det ble feil. Ok, jøsse navn. Jeg skjønner ikke. Det kan være greit å, hva var det, avinstallere det, og så laste ned på nytten. Var det det du gjorde på min? Ja, men har du jo komplett PC? Nei, men det har vel ikke noe å si. Jo, tydeligvis hadde du noe å si. Jeg tror det var det jeg mente. Hvis du selv, han har jo komplett PC. Og han fikk problemer med at han brukte Nvidia sine drivere. Jeg skjønner ikke hvordan det skal være noe problem. Nei, jeg er ikke Nvidia-driver i alle maskiner. Bortsett fra... Hvis du har OEM-maskiner, eller hvis du har... Multiple hostiles inbound. Jeg vet ikke. Det er noen PC-produsenter som ikke aksepterer at du bruker drivere rett fra produsenten. At du må gå via de. Pass på, nå kommer det folk over deg. Hvorfor? Dere. Han kom igjennom den døra! Kom ned til meg, du. Ja, det går fint.
Her, Owen. Folk hopper ned her. Ja, de gjør det. De hopper ned. Du, nå må du slutte. Han ene kom, han ene gikk ut gjennom døra. Ja. Nice. Kom hit da, bror! Takk, Wailo! Ja, det er level up, yes, nå. Er level 4 allerede? Nydelig! Tapper den skikkelig. Du får kanskje en del fordeler ved å bli med... ved å spille... Ja, det der? Blir jo carrier som bare det. Jeg vet ikke hvem av oss som faktisk dreper mest finere her. Jeg føler det er ganske likt. Akkurat nå så tror jeg du har drept ganske mange, for at du har et mye kraftigere våpen enn meg, blant annet, og liksom forskjellig. Ja, mulig. Kan man ikke komme seg opp her? Man må faktisk ta en annen fjorden her med granater. Jeg tenkte på det samme her. Nydelig! Det var, tror jeg, var du. Ja, det var meg. Oi da. Oi da. Takk, takk. Vi lever... Jeg vil opp og lute hun dama der, jeg. Jeg vet ikke hvordan man kommer seg opp. Alle hopper jo ned. Nei, ikke heller. Ja. Eller et, to upper level her. Her er det. Ja. Hun dama der borte. Hun har ikke noe lut for meg i hvert fall, tydeligvis. Åja. Oh, der fikk jeg en AUG A3 para. Ja, jeg ser para. Det. Hvorfor kan ikke jeg få sånne kule våpen da? Hvis du bebæsja deg greia der? Du fikk jo masse lut når jeg ikke fikk en damn shit i sted. Slutt nå. Fordi du drepte deg, så fikk du av luten. Kanskje det. Klager til Ubisoft. Gi oss bra lut, begge to. Mee. Mee. Restock, er det noe mer å lute her, da? Jeg tror ikke det ser sånn ut. Ikke noe bar bak bardisken her. Parkour. Inventory full. Oi, ok. Kontroll. Kontroll. Oi da. Oi da, oi da, oi da. Wiii. Jeg kaster en granat på venstre siden. Ja, vent på meg da. Vi må gjøre det her sammen! Sorry. Det hadde vært litt kult å kaste en samtidig. Sånn, ferdig. Nei, der kommer folk her oppe. Masse folk her nå. Oi, der kommer selv sånn. Det er ikke greit, det er ikke leik. Oi, der ble mitt cover ødelagt. Kanskje det er smart å... Hvis du holder deg oppe, så kan du... Jeg holder meg nede her. For å skyte beina på den. Å, Gud! Tror jeg gjør det smart å spille. Nei, det gikk ikke. Oi, du, nå ble jeg tatt ut. Ikke si det, nei! Jeg kommer ned. Exit. Nippon was killed. Call for help. Kanskje, hvis jeg bare stem bleeding, så får du ut av respawnet? Ja... skal jeg se her? Nei, jeg får ikke respawnet før det har gått 2 sekunder. Kjærl. Ok, nei, men nå kan vi time, vet du. Ok, jeg sier Einar her. Han sa han hadde fått flere en komplett PC-er som hadde fått feil når de lastet fra Nvidia Experience. Men bare komplett, så han anbefalte at han lastet fra hjemmesendet dems, ikke vet jeg. Ok. Så. Ok, da kaster du på høyre, og jeg kaster på venstre. Ja, klar. Klar. Nei, ikke ennå. Klar. Ferdig. Gå. Åja. Vi kaster samme sted, vi. Sa ikke du venstre?
Du er på høyre side. Det sa jeg, jeg husker ikke. Jeg vet ikke, jeg kaster en granat her, kanskje han tar det. Bare dø. Oi, ja, han tok litt da. Kanskje jeg skal ta en gudona? Å hjelpes. Du, nå må vi springe her! Detect four threats, jeg tror det greit. Hvor han skikkelig... Nydelig. Oi, blå lut. Men det tok du han fyren? Ja. Hvordan? Var det turreten? Ja. Hvorfor har ikke jeg lut? Den var ganske fin, den. Hvorfor får ikke jeg lut? Hva fikk jeg da? Double barrel shotgun. Ja, ikke noe lut. Vent det. Nei, det er synd. Jeg skjønner ikke. Kanskje vi har et loot-problem i dette spillet her også, ikke bare dem? Ja, vi får jo tydeligvis ikke lov til å loote de samme folka. Og når vi tar ned en fyr med blå skade, så får jo ikke jeg noe loot, tydeligvis. Nei, det kommer nok. Nei, jeg undrer at det er andre gang det skjer. Jeg tror ikke det skjer. Jeg tror ikke du får det. Jeg tror ikke jeg har det. Ja, men i stad, vet du, når vi gjorde den bossen med hun der sniper-dama, så fikk jo du masse loot. Ja. Jeg fikk ingenting. Nei, ikke sant? Men det er det jeg tror det er. Den som dreper personen får looten. Ja, kanskje det. Ja, kanskje. Ja. Det er jo ikke greit. Det er ikke greit, nei. Begge burde få loot. Ja, ja. Absolutt. Jeg fikk en level. Altså, hvis vi tok en... om vi tok en stronghold sammen da, for å skaffe oss loot og litt sånn forskjellig, og så... dreper du da den slemme, slemmeste. Slemmeste, og da... Og da får ikke jeg noe loot, ikke sant? Alle skal få loot, det kan være bugga. Ja, men vi fikk ikke loot. Jeg fikk ikke loot. Ta se, skyter i et vindu. På en bil. Det er ganske kult. Jeg tar gå nærme. For at du vet, på vanlig spill, du, når du liksom skyter på vinduene til biler og sånne ting, så blir hele glasset ødelagt. Men her blir jo på en måte området du skyter, blir jo da knust. Jeg vet noen bakruta og framruta her. Ja. Frontruta skjer det ikke med. Men sidevinduene skjer det med. Ja. Det er mye som kan bli ødelagt. Ja. Så jeg tar frem hagla mi. Kan vi ikke sprenge? Ingenting tror jeg kommer til å sprenge. Nei. Skiperen da? Nei, men det hadde jo ikke egentlig vært så veldig realistisk sånn sett da. Hehehe, landet han der! Oi, høsten han. Ja, ja, ja. Detected. Ser man det, ser man det. Man får jo mye XP av å trykke, plukke opp disse portable devicene og sånt. Du gjør det? Ja. Åh, rådyr! Oi, du slakta han. Nei, det var en hund. Nei, tulla. Der fikk jeg loot. Interessant. Men ja, dette er et sykt stort spill. Ut fra det Ubisoft sier, så tar det rundt 30 timer å fullføre. Ja. Og ikke nok med det, så kommer... om ikke alt for lenge, så kommer spillet til å bli enda større. Det er vel tre andre DLC-er som også er på vei i løpet av året. Og første DLC er jo ikke veldig langt unna, egentlig. Åh? Hmm. Jeg beklager, jeg skjøter. Skjønner, jeg skjønner. Jeg er nå level 5 i hvert fall. Så det går fremover. Nå kobler kameraet ditt ut. Ja, ja.
Men jeg tror vi faktisk sier det sånn. Ekkakuritativ, står det. Altså, det kom... batteripakke baklengs. Ja, det kom det på min skjerm. Yes. Men ja, nei. You were saying something. Vi tar avslutt her, folkens. Uffa. Uffa meg. Som vanlig så har dere fått en smakebit på spillet. Og Eivind, du har jo spilt her ganske mye. Ja, altså jeg spilte jo betaen. Eller først så i 2015 så kom jo da The Division 1 på PlayStation 4. Ja, det er sant. Jeg fikk det på PlayStation, på PlayStation 4, og så det var liksom en helt ny måte å spille online på. Det virket kjempekult ut, og så ble jeg rett og slett drittlei etter en uke. Så kommer E3, og de sier at det kommer et nytt Division 2. Og så kommer jo betaen nå. For en to uker tilbake, og jeg testet det på PC, og jeg elsket spillet. Ja. Jeg har gledet meg i hele dag på å spille dette spillet, sammen med deg, Daniel. Ja. Og jeg storkoser meg, altså, når jeg spiller dette spillet her. Enn så lenge, storkoser meg. Jeg elsker dette her med at man kan... Altså, du starter på level 1, og du skaffer våpen i din samme level, og du kan oppgradere og lute og crafte og hjelpe andre settlements med ting du finner, og det blir bedre, og så videre og så videre. Ja, ikke sant? Jeg synes sånne spill er dritkult. Altså, jeg elsker jo... Jeg synes jo Anthem er dritbra. Nå har de jo hatt veldig mye problemer en liten stund nå med loot og litt sånn forskjellig. Men det å kunne spille med kompiser og fly rundt, eller eventuelt løpe rundt og skyte og bare ha det fett sammen, det er sånne ting setter jeg veldig stor pris på. Og i dette spillet her, så virket, altså matchmakinga vår virket veldig sømløst. Så ja, jeg husker for eksempel Far Cry 5, når man skulle begynne å spille sammen, så var jo det et ganske stort problem på begynnelsen av når spillet lanserte. Man ble disconnectet veldig ofte, og det skjedde hvert 15 minutt da. Ikke en eneste disconnect nå. Spillet lanserer på fredag. Hvis dere har lyst til å kjøpe spillet her i Gold Edition eller Ultimate Edition, så har dere i hvert fall muligheten til å spille spillet nå. Første dagen den er i dag. Ja. Så litt grann bugs er det her i spillet, men det er noe man må bare regne med i en tidlig fase av et nyere lansert spill. Det er veldig sant. Men en ting som jeg sa som er nå aktivert i kontrollene, du kan jo, hvis du så lenge du springer, så kan du gjøre auto-parkour. Mens du springer. Så du kan automatisk, i stedet for bare holde inn kontrollen hvis du skal springe og sånn, så kan du automatisk klatre på ting. Riktig. Mens du springer. Riktig. Litt jeg sånn der... Jeg sletter karakteren min, da. Du sletter karakteren din? Ja, jeg lager det på nytt igjen. Åja. Jeg skjønner. Så det var jo litt kult. Nei, men yes! Ja, absolutt. Dere finner oss utenfor YouTube også. Dere finner Eivind på twitch.tv/nipon med tre i-er. I for yes. Indigo. Og så finner du meg på twitch.tv/Daniel Lange. Linker er nede under her, hvis dere er interessert i å følge oss utenom YouTube. Og vi skal være tilbake neste onsdag, forhåpentligvis, hvis alt går etter planen. En av oss er tilbake uansett. Jeg klarer nesten ikke å vente på et nytt grafikkort. Nei, ikke sant. Nei, det tror jeg du også trenger. Ja, jeg gjør det. Det gjør vel egentlig jeg også etter hvert, men den tiden, det får komme når det kommer. Hei, jeg kjøpte jo grafikkort til deg. Nei, du kjøpte capture card. På en måte. Det var ikke grafikkort. Nei. Jo, opptakskort. Nei. Nei, du kjøpte en 1050.
Ja. Stemmer det. Det var til streaming-PC-en, ikke til hoved-PC-en. Ah. Fordi 1050 er mye dårligere enn det som jeg har i PC-en for før av. Så jeg ville jo ikke ha brukt det til gaming. Det var jo til streaming-PC-en, sånn at den skulle kunne kjøre streams mye bedre. Og det gjør den jo. Ja, ikke sant. Alt kjører jo helt sykt glatt på stream. Ja, ikke sant. Så yeah, det var riktig, helt riktig. Ja, ja, ja. Men yes, med det så tror jeg vi får si takk for denne gang. Vi er tilbake som sagt neste onsdag. Husk å følge IT-avisen på deres på deres sosiale medier, holdt jeg på å si, itavisen.no, for de ferskeste og nyeste rykende nyhetene. Ja. Jeg tror vi ser det sånn. Ja. Vi snakkes, folkens. Kos dere alle sammen. Og så skal jeg sette på en sånn der. Sånn der. Nei, veldig sånn der, ja.